Klokka 09.00, og jeg ønsker velkommen til årets siste formannskapsmøte. Da starter vi med navneopprop, Sverre. Marianne Landås. Ja. Lars Nikolai Løvdal. Ja. Karen Synnøve Nilsen Vågestad. Knut Olav Nærdal. Ja. Ronny Alexander Sundsdal. Ja. Vidar Holmseneng. Ja. Monica Mostad Guttrup. Ja. Henrik Magnus Mynter, Tove Hagge Årgård, ikke her. Hun er forfall. Line Øvernes Mørk, til valgkomiteen. Og Håkon Haugland til valgkomiteen. Ja. Ja. Eventuelt så er Håkon Haugland vara for Tove, for han er andre vara på den lista. Da er vi i hvert fall fulltallige. Jeg bare sier før jeg tar det resten, vi må hoppe litt i møte i dag. Så nå har vi sett formannskapsmøtet, og så tar vi en sak fra formannskapet fordi at næringssjefen må videre på et annet møte. Og så går vi på valgkomiteesakene. Det ble litt sånn for å komme. Da har jeg bare spørre, er det noen som har noen kommentarer til innkalling og sakskart på formannskapsmøtet? Formannskapsmøtet. Hadde du noe til Line Pøy til valgkomiteet? Nå... Ok, ja. Da setter vi formannskapet, så tar vi det etterpå. Da er formannskapets møte lovlig satt, og så før vi starter på den ene saken, så vil jeg bare si ønske hjertelig velkommen til vår nye kommunedirektør, Jan Magne Kaasa Stensrud. Han har vært, skal vi klappe på han? Henrik satt i gang en klapping for vår nye kommunedirektør. Jan Magne har vært her, dette er tredje dagen hans. Han er på opplæring. I går hadde vi en lang kjøretur rundt i Tvedestrand kommune, fikk med oss det meste. Vi rakk ikke holdt, men vi fikk tatt stort sett resten av kommunen og vist bygninger og steder og brygger og diverse. Så det tror det var nyttig og hyggelig. Men da, en påminnelse, ja. Da tar vi den ene saken på formannskapet, den heter sak nummer 72, regionalt samarbeid, deltakelse i Green Deal Agder. Så skal jeg la næringssjefen, Anne Torun Widerberg, si litt grann om den. Ja, takk. Ordfører, kan dere høre meg? Se, får vi den på. Nå kommer han. Ja. Det gjelder Green Deal-saken. Og jeg har en veldig kort presentasjon og en liten film jeg gjerne vil vise dere, selv om dette er en sak som ikke landet på et vedtak denne gangen. Så vi får lyd her. Nå skjer en utvikling som former Østre Agder og Sørlandet for fremtiden. I 2024 åpner Morrow batterifabrikk, og vi vil se starten på nye, inspirerende og bærekraftige muligheter. Morrows etablering betyr arbeidsliv og arbeidsplasser, men også utvikling av by- og bygdeliv, familieliv, singelliv, fritids- og treningsliv. Prosjektet bringer utvikling og muligheter for alle kommuner i regionen. Opp til 10 000 nye innbyggere kan ventes frem til 2030. Allerede i løpet av 2026 kan fabrikken gi 2500 arbeidsplasser. En stor og rask befolkningsøkning krever kompetanse og planlegging. Hit vil det komme tilflyttere som ønsker leiebolig, og tilflyttere som ønsker selveierbolig. Det må utvikles effektiv infrastruktur. Det blir viktig å koble by og land godt sammen, slik at et større bo- og arbeidsmarked fungerer. Vi trenger kollektivdekning i distriktene og til og fra Arendal. I et godt samfunn må verdifulle mennesker tas vare på og trives.
Derfor må det tilrettelegges for nye fritids-, kultur- og servicetilbud. Og ikke minst et styrket skoletilbud. Dette er en mulighet for regional og lokal mobilisering av samfunnslivet, hvor man kan skape et område med stor vekst og positiv endring. Prosjektet Green Deal Agder skal bidra til samarbeid i regionen og i samfunnsforvandlingen vi står overfor. En stor industrietablering kan skape et foregangsprosjekt for samfunnsutvikling. Bli med og bidra! Ja, i Østre Agder regionale samarbeid der, så har vi i næringsforum jobbet med å se hvordan vi kan samarbeide best mulig for å legge til rette for grønne, større industrisatsinger. Så i 2024 så åpner jo Morrow batterifabrikken sin. Pilotfabrikken er snart klar. Produksjonsutstyr monteres. Forskningssenteret i Grimstad er åpnet. Og de første batteriene er testet og kvalitetssikret, og er levert til kunden. Morrow kjører folkemøte en gang i måneden, så det er hvem som helst kan koble seg på digitalt eller delta for å få informasjon om prosjektet. Nå er det altså 157 ansatte fra 29 land i Morrow, så det skjer ting hele tiden. Og så skjedde jo det nå i helga at statsbudsjettet kom med en grønn industribank, en ny låneordning for grønn industri, som har fått en ramme på 5 milliarder kroner, og det er også positivt i forhold til det som Morrow nå legger til rette for. Så de har stort tro på fremtiden. Og de 8 kommunene i Østre Agder, vi har nå jobbet med Gjerstad i spissen, som dro i gang dette samarbeidet, et forslag til et regionalt samarbeid for hvordan kan vi legge til rette for dette her. Hvordan skal vi som kommuner og offentlige aktører samarbeide for å få dette her til på en best mulig måte? Og det målet er å løfte hele regionen, og sammen tilrettelegge for etableringen og eventuelt øvrige større industrietableringer, og utnytte det potensialet som ligger der. Når det kommer en stor aktør til Norge, så er det stor sannsynlighet for at det kommer flere underleverandører også. Så bare sånn veldig kort, hva betyr det for oss i Tvedestrand? Jo, vi er 16 minutter unna Morrow, fra sentrum i Tvedestrand, fra Kjenna. Det er 11 minutter med bil fra Grenstøl. Og boomen kommer i 2026 hvis de lykkes med planene sånn som de har planlagt og fått få inn den kapitalen. Og hva kan det bety for oss? Av de 10.000 nye innbyggerne som blir skissert, kan 1.000 av de komme til Tvedestrand. Da betyr det at vi må ha flere boliger og kanskje doble antall boliger vi setter i gang per år. Så det er en forandring og en endring av samfunnet her som kanskje kommer til å skje, og hvordan rigger vi oss da? Og så skal vi jo ikke gjøre store satsinger, men det er snakk om hvordan kan vi gjøre dette her på en best mulig sammen. Så vi har hatt fokus på å se på hvordan vi kan samarbeide for å rigge oss for den veksten på tvers av kommunene. Og det kan vi kanskje på noen felt gjøre bedre når vi står sammen enn når vi står hver for oss. Vi har hatt fokus på 4 ting som dere ser i saken. Rekruttering av arbeidskraft. Hvordan kan vi klare å være attraktive? Lykkes Morrow og de andre store industrietableringene her, så vil vi få mangel på arbeidskraft i Norge. Og hvordan skal vi være en attraktiv region? Der skjer det en del på fylkesnivå som vi ønsker å koble oss til, og som var en del av dette prosjektet her. Og vi må, som Østre Agder, være synlige i hele regionen på det. Vi har sett på boligbygging som en utfordring når det kommer unge folk hit som ønsker å leie på leiemarkedet, og leiemarkedet er en utfordring i seg selv. Så der er det noen utfordringer. Vi må se på næringsareal. Har vi nok næringsareal, og har vi attraktive næringsareal? Og det med mobilitet og offentlig kommunikasjon. Så det vi planla var å sette i gang et sånt prosjekt for 4 år. Vi har vært i dialog med fylkeskommunen. Jeg kan kanskje gå tilbake igjen før. Vi har vært i dialog med fylkeskommunen, og de er villige til å være med på prosjektet. Vi har vært i dialog med Aust-Agder utvikling og kompetansefond, som takket nei til å være med i prosjektet, og som satt oss litt tilbake i forhold til finansiering. Det betyr at sånn som det ligger nå, den prosjektskissa som har vært oppe i alle kommunene, så ligger det 75% på kommunene på del, og 1 million på fylkeskommunen.
Men så har runden vært at alle, vi har sagt at alle kommunene må delta i et sånt prosjekt, hvis vi skal lykkes med et sånt prosjekt. Og så er det en utfordrende økonomisk situasjon som gjør at flere kommuner har tatt satsingen ut. Så har jeg gjort en kort versjon av vedtakene som er gjort i nabokommunen her. Det var gjennom å sjekke siste status. Arendal kommune var først ute og takket nei. Og det er jo skuffende når det er Arendal kommune som sitter midt oppi det. Men Arendal kommune gjør veldig mye allerede, og de har kontroll på mye. Og det er en utfordrende måte å se hvordan vi skal samarbeide videre på. Men det var mye penger også som landet på Arendal i en sånn satsing. Gjerstad kommune har sagt ja. Risa kommune er positiv, men forutsetter at alle deltar. Grimstad kommune er samme, men ønsker at kommunedirektøren skal komme tilbake igjen med konkrete forslag. Åmli og Vegårshei har ikke hatt saken oppe fordi at den allerede har blitt trukket fra de andre kommunene. Jeg tror det samme er for Froland. Og så har jeg valgt her å foreslå at jeg gjerne vil ha den opp til dere til informasjon for å se hva vi gjør regionalt, og så kommer vi tilbake igjen. Men det er, dette her er en informasjon til formannskapet på at vi jobber regionalt, og at det er viktig å jobbe regionalt. Så forslaget til vedtaket er at vi stiller oss bak fellesprosjektet. Og så har det vært en kvalitetsklipp i kommunikasjonen i forslaget her, ser jeg. Fellesprosjektet forutsetter at alle kommunene deltar i prosjektet i henhold til det. Og i forhold til det så takker vi nei til å være med i prosjektet. Og får heller ta opp enkeltprosjekter igjen når vi kommer tilbake. Vi må se både på finansiering om vi kommer tilbake med enkeltprosjekter av satsingen. Det var vel kort det jeg ville si om det prosjektet der. Takk. Tusen takk til næringssjef Anne Torunn Widerberg. Da bare ser vi at i forslaget til vedtak så er det en skrivefeil. Det skulle i avsnitt 2, det står i de papirene hvor vi har fått vedtaket forutsettet, men det skulle stått fellesprosjektet forutsettet. Men det blir vel bare rette, tenker jeg, av administrasjonen. Er det noen som ønsker ordet i denne saken? Det ser ikke sånn ut, men jeg kan jo bare si litt av det selv. Altså, dette er jo ekstremt vesentlig for hele regionen at vi er på i denne saken. Så selv om det da ikke blir satt av midler i kommunene til dette nå, så mener jeg at det er jo veldig vesentlig at kommunen i fellesskap ser hvordan man kan jobbe for å forberede oss. Jeg husker jo det han, en av de fra Sverige, sa opp i Skellefteå. Hva gjør vi hvis de kommer da? Eller noe lignende sånt. Og litt om, wow, kommer alle disse menneskene? Hva i all verden? Hvordan håndterer vi det? Så det er jo, det er viktig at vi jobber videre. Da var det Håkon Haugland fra KrF som da har bedt om ordet. Line er bare da sånn, ikke med i dette møtet, men har lov å sitte her. Ja, takk, ordfører. Jeg har et spørsmål. Det er synd at Arendal ikke har sagt ja til å bli med, men jeg lurte på, kan vi se for oss et godt samarbeid med de andre kommunene, og at det prosjektet kan ha nok kraft til å utgjøre en samlet stemme inn mot Arendal, som jo naturligvis er vertskommunene for hele satsingen? Utover det som her kalles enkeltsaker, da, kan vi se for oss et stort prosjekt likevel, da, selv om Arendal ikke vil være med. Takk. Jeg tar ordet, Anne Torunn, vær så god. Ja, ordfører, det kan mulig være. Vi jobber nå videre med å se på hvordan vi kan dra tak i dette videre, men jeg tenker at det er viktig at vertskommunen her også velsigner samarbeid og ser at de har nytte av det. Vi må kunne få til den dialogen der. Da var det Vidar Holmsen fra Arbeiderpartiet. Ja, ordfører. Ja, det er helt klart et viktig prosjekt, og det er synd at det strander. Så skjønner jeg kanskje at Arendal har nok med det de driver med. De jobber veldig mye med morgensatsingen, og det er de som drar det store lasset her. Men så får vi bare jobbe videre og sørge for at vi er klare så godt som vi kan. Og det må vi jobbe mot fylkeskommunen også. Vi har en arealplan ute som vi håper på å få vedtatt. Og der bør kanskje fylkeskommunen være med og hjelpe oss litt.
Men det litt synd at det her strander, så får vi se hvilket samarbeid vi greier å få til uansett, og vi samarbeider jo ÅTK-samarbeidet, eller Østerhagen-samarbeidet, og vi må sørge for at det fungerer best mulig. Og så er det jo andre ting som skal skje. Vi skal blant annet velge til areal- og transportplan. Det er også en viktig del inn i det her. Bare lurte litt på om burde vi hatt en setning til, som ikke helt har klart å formulere ferdig, men et eller annet som at kommunestyret ber kommunedirektøren sørge for god samhandling med nabokommuner for å... Et eller annet. Jeg kom ikke så langt at jeg fant de siste ordene. Ja, kommunestyret ber kommunedirektøren sørge for god samhandling med nabokommuner for å... ja, hvilke ord de skulle bruke der, i hvert fall at vi fortsatt jobber for å forberede oss. Jeg klarer ikke helt å finne de riktige ordene nå, så om det er noen som... I møtekommer forventningene, ja. Var det noen som hadde noen bedre ord? Håkon, vær så god, du kan sikre fremdrift, ja. Kommunestyret ber kommunedirektøren sørge for god samhandling med nabokommuner for å sikre fremdrift. Ja, er det en... Fortsatt, ja. Fortsatt usikkerhet, men vi ønsker jo fortsatt fremdrift. Ja, vi ønsker det. Det er noen som klarte å skrive. Jeg er kladdet her. Altså, kommunestyret ber kommunedirektøren sørge for god samhandling med nabokommuner for å sikre fortsatt fremdrift. Noe cirka sånn. Fremdrift. Karen, har du hjelp av hverandre her? Ja, det er bra for deg. Jeg synes vel det Vidar Hansen-Eng løftet inn, dette med at det er viktig at vi får draget på oss av fylkeskommunen i forhold til den arealplanen nå som ligger. Da har jeg klart at det Haugland sier, dette med å sikre nødvendig framdrift i forhold til samarbeid og god dialog, men jeg kunne ønske også at det ble spesifisert i forhold til det felles utfordringsbildet, at vi nevner dette med boligbygging og, som spisser egentlig inn mot der arealplanen og det vi, de utfordringene vi står i forhold til der. Det var bare en tanke. Takk. Nei, men hvis vi ikke sikrer god fremdrift rundt hovedoppgavene som Green Deal-prosjektet beskriver, altså de beskriver fire hovedoppgaver. Ja. Men har vi da et noenlunde... Da gir vi i hvert fall, vi sender et signal til kommunedirektøren at dette er et prosjekt, at vi mener det er viktig at vi håper seg utnytter disse mulighetene. Har du skrevet noe, Sverre? Nå skal jo forslag helst sendes over på forhånd, men det er ikke alltid mulig. Noen ganger så må vi ta de underveis. Henrik, du kan få snakke mens det skrives her. Ja, takk, ordfører. Vi må i så tilfelle si noen ting om kostnadene også i et sånt forslag. Og sånn som jeg ser det, og FRP ser det, så er det feil å gå inn med penger på et tidspunkt hvor ingen andre gjør det. Vi bør si et eller annet om det også. Vidar Hansen. Vi har jo allerede vedtaket sagt at vi takker nei i denne omgangen, og det betyr jo at vi takker nei til å støtte det med penger. Men vi ønsker et samarbeid, fortsatt samarbeid. Henrik, vær så god. Også har jeg satt meg selv. Absolutt, jeg bare tenker at vi tydeliggjør det. Ja.
Personlig så tenker jeg at det ikke er nødvendig å si noe om penger nå. Hvis det skal gis noe penger, så må du uansett opp en sak. Ja, altså det blir nødt til å gjøre opp en sak hvis det skal settes av penger. Men ja, det står vel også i det opprinnelige vedtaket her. Ja, det er egentlig. Ja, det må, som sagt, uansett hvis det er snakk om penger, så må vi få opp en sak. Men at i hvert fall kommunedirektøren da samhandler med de andre og ser, er det noe vi kan få til? Hvis dette strander, så må de i så fall komme tilbake til oss i forhold til penger. Det er noen, det ser ikke ut som det er noen flere som ber om ordet. Kan vi stemme over hoveddel av forslag fra kommunedirektør og tilleggsforslaget samtidig? Eller er det noen som ønsker å stemme mot noe av det, eller? Det er ikke slik. Nå står det der oppe nå, kommunestyret ber kommunedirektøren sørge for god samhandling med nabokommune for å sikre fortsatt fremdrift som gjør Tvedestrand i stand til å møte de mulighetene Morrow-satsingen gir. Og da må jo kommunedirektøren heller komme tilbake. Og jeg kan vel også tilføye at nå skal jo vi lage en lederavtale, altså varaordfører, ordfører og største leder av største parti, som ikke er i posisjon, og Morrow-satsingen vil jo også være en del av de oppgavene som vil være naturlig at vi, at kommunedirektøren skal jobbe med, og vi skal måle ham imot. Så dette kommer vi tilbake til. Da tror jeg vi kan gå til avstemning på totalforslaget. Noen som ønsker å stemme imot? Nei, da er det enstemmig vedtatt. Tilråd, ja det er riktig. Selv etter 4 år så snubler jeg i det ordet. Da tar vi og går over på valgkomiteen, slik at Line kan gå til sin jobb. Så vi bare må hoppe litt av det. Altså Line Mørk tiltrådt, og vi går på valgkomiteesakene. Her er det 4. Saker vi skal velge på. Første sak, skulle du ha noen kommentar til Line til innkalling eller sakslista? Vær så god. Da er det en mikrofon rett foran deg. Ordfører, jeg har ikke noe å si veldig vanskelig, eller jeg skal ikke være vanskelig, men jeg har et par spørsmål, for jeg ser at jeg har satt opp 4 steder det skal velges inn diverse. Er det fremdeles en del valg som ikke er gjort? Fordi at jeg savner blant annet lagmannsrett, fylkeskommunal nemnd for sosialsaker, så savner jeg også valg av en viltkontakt som vi har gjort. Hva sa du valg av? Jeg husker ikke om det heter viltkontakt, eller om det heter en medlem i et sånt viltforum som ble valgt for noen år siden. Jeg lurer på hvor det er blitt av det. Og så innbilder jeg meg at det har vært en del sånn rettsvalgte, altså om det har vært noen sånn sakkyndig eller meddommer, eller hva det heter for noen forskjellige saker, en lang rekke med det. Er det noe som kommer senere, eller er det noe som ikke velges lenger? Medlemmer til tingrettsdommer og lagrettsdommer, de kommer senere om et halvt års tid. Det husker jeg i hvert fall fra forrige periode, at de kom et god stund senere. Jeg klarer ikke helt å huske, men da må vi nesten bare sjekke. Når disse sakene kommer, da vil jeg tro at vi i kommunen får noen papirer fra de som står bak disse nemndene. Men når vi hadde alle disse sakene vi valgte for en måneds tid siden, da harmonerte de i hvert fall med hva vi gjorde for 4 år tilbake. For da var i hvert fall jeg inne og sjekket alle dokumentene derfra. Og så utsatte vi jo den saken i nemnd, og de to eiendomsskattenemndene utsatte vi. ATP-planen var jo noe som kom underveis i forrige periode, tror jeg. Ja. Så det kan komme ting etter hvert. Men hvis det er noen som vet konkrete ting som mangler, så er det jo veldig greit at den sier fra. Hvis det er noen som har ramlet mellom noen stoler her. Så, da, ja. Ja, ordfører, jeg har en mistanke om at den der viltkontakten, eller det der viltforumvalget, at det er forsvunnet på en eller annen måte. Jeg vet ikke hvem som har ansvar for det heller.
men det burde en kanskje sjekke opp i. Det var flere representanter fra viltlag og grunneier. Det var viltforum du nevnte, den andre var fylkeskommunal nevnt. Fylkeskommunal nevnt for sosialsaker. Den fungerer per nå. Fylkeskommunal. I Kristiansand. Ja. Vi har i hvert fall en representant som påstår han sitter i den nevnta. Ja. Nei, men vi kan sikkert søke systemet og se hva vi har hatt tidligere. Da har vi notert disse. Takk for det. Da går vi til sak 27, som er valg av sakkyndig nemnd for eiendomsskatt. Da hadde vi noen forslag på valgkomiteemøtet for en måned siden, og så var vi litt usikre. Da har Knut Olav Nærdal fra Høyre bedt om ordet. Da. Ja, vet ikke, skal det, det er vel kjekt å få saken opp, ja. Ja, eller selve saken, ja. Men, ja, ordfører, da vil jeg gjerne fremme forslaget fra Høyre, Senterpartiet og NP til sakkyndig nemnd i eiendomsskatt. Det er leder Arne Martin Jøseid, nestleder Arnfinn Hotvedt, medlem Kai Henning Holund, første vara Anne Grete Hauge, andre vara Brita Torsviken, tre vara Bridget Fidget, fjerde vara Tove Solfjell. Det er vel også Arbeiderpartiet som står bak det forslaget? Hei henne, ja. Da har jo dette forslaget blitt sendt over til Sverre, så noen trenger å se det. Ja. Hva tenker jeg han? Det er det som står på toppen der nå. Da kan jeg bare opplyse om at Brita Torsviken, hun har vært medlem av sakkyndig nemnd i de 6 årene vi nå har hatt dette. Hun ønsket å gå ut, men har sagt ja til å sitte som vara. Også de øvrige som var der tidligere har jo også sagt at de ønsket å gå ut. Er det noen flere forslag? Nei. Da kan vi gå rett til avstemning. Er det noen som ønsker å stemme imot dette, så viser de det med avgjort stemmetegn når det stemmes. Da var dette tilråd enstemmig. Og så går vi da videre til sak 28, som er valg av klagenemnd for eiendomsskatt. Der var det også Knut Olav Nærdal bedt om ordet. Ja. Der har vi foreslått leder, ja, jeg må kanskje si det, er det jo Høyre, Senterpartiet, MP og Arbeiderpartiet. Leder Kolbjørn Hovland, nestleder Kristian Skavnes, medlem Åse Løvdal, første vara Petter Wold, andre vara Sindre Aussel, tre vara Steinar Thorsen og fjerde vara Ola Mossberg. Og der har vi en merknad i forhold til at Kolbjørn Hovland og Kristian Skavnes ønsker bare å sitte i 2 år, og da rykker Åse Løvdal etter 2 år opp som leder, og Petter Wold opp som nestleder, og Sindre Aussel opp som medlem. Ja, da var det Håkon Haugland har bedt om ordet. Takk for ordføring. SV og KrF ønsker å fremme Steinar Thorsen som fast medlem av klagenemnda. Utover det så lurte jeg oss på, vi diskuterte dette forrige gang med denne her overgangen etter 2 år. I og med at det ikke står noe om det i vedtektene at vi kan gjøre det sånn, så regner vi med at det blir en sømløs implisitt overgang da. At de andre rykker opp etter 2 år. Ja. At det er nødløsningen nå, sånn at det blir en overgang. Og så må vi komme tilbake til det med en eventuell endring av vedtektene. Ja. Jeg kan jo bare si at jeg tok en samtale med Kirsten, som er ansatt kommune og jobber med dette. Hun mente at i hvert fall det at så lenge man har varer, så var det greit at de kunne rykke opp underveis. Men det står i eiendomsskattevedtektene at disse folkene
velges inn på 4 år, så diskuterte vi sist at det var jo litt uheldig hvis alle 4 går ut, eller at man alltid må ha helt nye. Det er jo fint at de får litt overlapping. Så det kan jo hende at vi etter hvert burde se om vi skulle endre vedtektene litt. Men i forhold til i hvert fall saksbehandleren, så mente hun det var greit. Men Sverre, hadde du noe kommentar? Ja. Jeg kan jo også bare tilføye, for når vi snakket om dette sist, så var det jo også litt snakk om han Atte Helgesen, som var et forslag. Men det ble sjekket ut, men det var vel anbefalt. Ja. Greit, da har vi altså fått, skal vi se, 2 forslag, eller halvannet. Overlapper litt her, så vi bare venter til vi får det opp på tavla. Sindre. Altså, og i hvilken grad, altså Kolbjørn Hovland og Kristian Skarnes er jo der i dag. Og ønsker å fortsette i 2 år, og det er jo veldig praktisk med den overlappingen. Og så har jo også Løvdal sagt seg ja til å gå inn som leder etter et par år. Men i forhold til vedtektene våre så står det at det er 3, skal være 3 medlemmer. I hvilken grad, altså i forhold til å ha fått Steinar Thorsen inn som fast medlem, for det, i og med også Løvdal skal, er tenkt å gå inn som leder etter 2 år, så er det litt ugunstig at han ikke er fast medlem de 2 årene, men i hvilken grad vi da kunne ha 4 personer som er fast medlem, det er jo da et spørsmål som vi kanskje må sjekke. Skal vi se, Håkon hadde hånda oppe først, og så Line. Ja, ordfører, nå vet jeg ikke hva Line har tenkt å si her da, men vi kunne sekundært sagt, altså det er dumt å dytte ut oss, er det enige i det, men hva hvis vi satte Steinar opp som første var, så kunne det vært et forslag som var jo omforent, som det heter. Takk. Ja, for da ville jo antagelig første og andre vare gått inn når de 2. Line, vær så god. Det går jo an å legge, ordfører, det går jo an å legge opp til samme prosedyre som nå er innført blant annet i trafikksikkerhetsutvalget, at første vare er fast møtende. Da må vi ikke det er et problem på oss å stegne å gå inn først vare. Nå bare konfererer jeg litt der, ja. Kan vi... Jeg tror vi Høyre synes det er greit at vi da flytter opp Steinar Thorsen som førstvara, og så blir Petter Wold andre, eller er det? Nei, jeg bare... Ja, det står. Da må vi sette de opp mot hverandre. Hva da? Hva tar du? Ja, tror du det... Nei, altså det er klart at det går an, og da sier Lars Nikolai her at vi bytter ut Steinar Thorsen med Kristian Skarnes. For jeg vet bare å si at Kristian Skarnes har vel i hvert fall sagt at han er villig til å sitte i 2 år, og da ønsker han... Ja, ok. Er det en forslag? Da lar vi til Line Mørk ta ordet først. Ordfører, jeg synes ikke det var noe godt forslag. Jeg synes Kristian Skarnes er en mann som er et fornuftig menneske som er veldig greit å ha der, i hvert fall nå i en overgang. Så det synes jeg var et dårlig forslag. Ja. Men da har vi 2 forslag som oppfatter jeg. Vi har det som står på tavla nå, og så har vi et forslag fra... KrF om at Steinar Thorsen går inn som fast medlem, men eller første vara, da må bare... Tar du mikrofonen? Ordfører, i og med at Åsul Løvdal ønsker å gå inn som leder av utvalget etter 2 år, så synes jeg det er naturlig å foreslå Steinar Thorsen som første vara i stedet for fast medlem. Og da at de andre går ned, altså at Petter Wold og Sindre og Olav Mossberg... Ja, riktig. Ja, men da tror jeg vi bare må sette de 2 forslagene opp mot hverandre. Altså at forslaget fra Senterpartiet, nei fra KrF, er jo leder, nestleder og medlem, er sånn som det står her. Men første vara er Steinar Thorsen, andre Petter Wold, og tredje er Sindre Usel, og fjerde er Roland Mossberg, ikke sant? Ja. Da setter vi de 2 opp mot hverandre nå, og så ser vi hva som i så fall skjer på kommunestyremøtet. Ja.
De som da stemmer på KrF sitt forslag, viser det med avgitt stemmetegn, og det stemmes de øvrige stemmer på det som står der. Da var det tre for KrF sitt forslag, det var KrF, Venstre og FRP. De øvrige seks stemte for Høyre Senterpartiets forslag. Så da ble det tilrådd forslaget fra Høyre, Arbeiderpartiet, INP og Senterpartiet. Vi går til valg nummer 29. Det var representanter til Aust-Agder museum og arkiv. Der er det også Knut Olav og Bette Mor og deretter Håkon. Ordfører, da foreslår Høyre, Senterpartiet, MP og Arbeiderpartiet ordfører med varaordfører som første vara og andre vara Morten Foss. Da var det, vær så god, da var det Håkon Haugland. Ordfører, det var vel for så vidt et spørsmål om habilitet. Jeg er ansatt på Kuben, altså som en del av Aust-Agder Museum og Arkiv. Nå forholder vi oss kun til, eller mer eller mindre utelukkende til direktør, og deretter til styret. Så vi har veldig lite med representantskap å gjøre, men jeg tenkte det kunne være greit for dere andre å vite at jeg jobber der. Så for dere vurderer da om det skulle ramme seg inhabilitet i saken. Takk. Ja. Kan vi be kommunedirektøren ta det, men det er jo et styre, og representantskapet er jo, jeg skal ikke si sandpåstrøret, men det er ikke veldig... Det er et stykke ned til det du jobber med i hvert fall, eller et stykke bort fra det du jobber med. Så kommunedirektør, vær så god. Utifra min begrensede kjennskap til Kuben og det, så, men sånn som ordføreren nå legger det frem, så kan jeg ikke se at du er inhabil i den saken. Men når et spørsmål er stilt, så må vi uansett stemme over det. Er det noen som ønsker ordet? Er det noen som mener at Håkon Haugland er inhabil? Så viser de det med avgitt stemmetegn, og det stemmes. Nei, da er han enstemmig erklært habil i saken. Da var det altså et forslag her, ja. Så ut bare et forslag, og det er da ordfører som er representant, det er jeg også i dag, og så er det varaordfører og Morten Foss som vararepresentant. Da er det ingen flere forslag, da kan vi bare gå til avstemning. Er det noen som ønsker å stemme imot? Nei, da var det enstemmig tilråd. Så kommer sak 30. Det var videre arbeid med areal- og transportplan for Arendalsregionen. Vær så god, det var Knut Olav og deretter Håkon Haugland. Ordfører, der foreslår Høyre, Senterpartiet, INP og Arbeiderpartiet følgende medlemmer. Ordfører Marianne Landås. Varaordfører Lars Nikolai Løvdal, opposisjonsleder Vidar Holmsen-Eng, leder TPN Morten Foss, og første vara Einar Jonsen, andre vara Ingrid Glende Granrud, tre vara Ronny Sundsdal, og fjerde vara ønsker vi da en representant fra enten Venstre, KrF, FRP eller SV. Da var det Håkon Haugland, Bette Mor, og deretter Henrik. Ordfører, på vegne av den bittelille opposisjonen, så kan vi jo ønsker vi å fremme forslag om Håkon Haugland som medlem av utvalget. Takk. Og da var det Henrik Winther. Ordfører, takk. Vi har vel ikke avgjort at vi skal være med videre i den arbeidsgruppen? Det har vel ikke vært, det klarer ikke jeg heller å huske, Vidar Holmsen-Eng husker. Jeg ber om litt hjelp fra foregående varaordfører, så må jeg sitte litt. Vi har ikke bestemt at vi ikke skal være med. Nei, men det står vel i saken om vi skal eller ikke. Og hvis vi skal diskutere det, så tenker jeg at vi absolutt skal. Og det er i forhold til den utviklingen vi går inn i. Og den påvirkningen vi skal ha på areal og transport. Så det mener jeg absolutt vi skal, og vi har vært det i de to periodene som vi har
det ble tatt, arbeidet ble tatt opp igjen i perioden som var, for å begynne på en rullering, og så stoppet det litt opp, og det stoppet litt opp i påvente av valg også. Ja. Så det er helt naturlig at vi er med. Ja. Sverre, kan du få saken opp på tavla? Så var det Henrik Petter Mohre. Ordfører, det er bare i forhold til ryddighet i saken. Vi må gjøre det før vi kan begynne å gå til et valg, tenker jeg. Da kan vi bare få saken, det som står i saken opp her, slik at vi ser hva det står. Forslaget fra kommunedirektøren er altså ønsket at det jobbes videre med mobilitets- og transportutfordringer i Arendalsregionen med utgangspunkt i ATP-planen, som er fra 2019. Arbeidet videreføres gjennom interkommunal politisk arbeidsgruppe slik den ble etablert stående. Ja. Men da vil det si, Henrik Münter, at du fremmer forslag om at vi ikke skal delta. Nei? Nei, jeg vil bare at vi tar en avgjørelse på om vi skal gå videre med det eller ikke. Ja. Vi stemmer for øvrig. Ja. Nå ligger det jo i saken at vi blir med, at Venstrand ønsker at vi blir med. Det ligger i saken. Så det ligger jo implisitt i det kommunedirektøren foreslår. Så det blir jo i så fall tilråd. Så det skal ikke være nødvendig å ta noe ekstra avstemning ut i og med det står i saken at Venstrand kommunestyret ønsker at det jobbes videre med, og at vi oppretter en arbeidsgruppe. Så mener jeg, da ligger det at vi ønsker å være med. Og jeg er jo veldig enig med tidligere varaordfører at dette er viktig at Venstrand kommune også er med på. Som saken står nå, så må det fremmes et forslag om at vi ikke skal være med hvis vi skal stemme. Ja, da husker dere mikrofonen. Ja, det husker vi. Videre da. Da er forslaget, kan vi få det opp på skjermen også, da var det, det står der, ordfører, varaordfører, opposisjonsleder, Morten Foss, og så er det en, og så er det Håkon Haugland er fjerde vara. Jeg vet også at i Holand så hadde de fire representanter der også. Line Mørk, du har bedt om ordet. Ordfører, det er jo hyggelig at posisjonen tenker på opposisjonen, da, men jeg synes det er litt sånn litt stusselig også å bli avspist med en fjerde vara som et gissel for posisjonens forslag. Jeg vil foreslå at Håkon Haugland blir første vara, og så flytter varaplassen ned igjen, og så blir det en sånn tålig, grei fordeling blant grupperingene i kommunestyret. Håkon Haugland. Ordfører, kandidat Haugland kan støtte det. Jeg skal prøve å bli flinke til å si nei til ting i 2024. Skal vi allerede begynne nå før nyttår med å tenke at det hele kan være første vara en fast medlem av utvalget. Så jeg følger Line Mørk på det, at vi opposisjonen bør være litt tettere på dette arbeidet her enn, altså utover opposisjonsleder da, enn det som lå i forslaget, det opprinnelige forslaget fra opposisjonen og AP. Takk. Nå har det vært et veldig kort gruppemøte på sidelinja her, tror jeg. Personlig så synes jeg også at det er helt ok at Håkon Haugland går som første vara og Einar Jonsson som annen, at de bytter. Så da trekker vi den delen av forslag, og så setter vi Håkon Haugland som første vara, Einar Jonsson som andre, så husker jeg Ingrid, ja, da flytter vi Einar Jonsson, ja, eller vi flytter Håkon Haugland opp som første vara. Se, nå kommer det snart opp på. Andrea. Da kommer Håkon Haugland som første vara her. Da har vi kun ett forslag. Da kan vi gå til avstemning på det. Er det så rettest at det blir tredje og fjerde vara her? Da kan vi gå til. Er det noen som ønsker å stemme imot dette, så viser de det med avgitt stemmetegn, og det stemmes. Det var enstemmig tilråd. Da avslutter vi valgkomitémøtet, og da tenker jeg at da får Line gå på jobb, og så tror jeg vi kan gå rett videre på formannskapsmøtet. Der er det, jeg tror vi starter.
En liten kaffe på felt, da starter vi, da tar vi 5-10 minutter. Da setter vi møte igjen. Og vi går til, da er det formannskapet, sak 65, avhending av kommunale eiendommer. Og da har vi snakket litt med kommunedirektøren at vi ser at det kanskje kan være praktisk at sektorleder sier litt grann om hva hun har fått litt øyeblikk siden, og hun stukket av. Så da, ja, men hun kommer, er sikkert like rundt hjørnet. Da kan vi jo ta en av de andre sakene først, eventuelt. Ja. Skal vi se, der kom sektorleder. Da kan Anne Karen Birkeland kanskje få si litt grann om dette med kommunale eiendommer. Skal vi se, nå mangler vi litt. Nå var det lyd. Ja. Der var det lyd. Ordfører, det gjelder den saken om avhending av kommunale eiendommer. Grunnen til at den saken kommer opp nå, det er fordi at vi vet enda ikke når den nye kommuneplanen kan bli endelig vedtatt. Det kommer an på om vi får innsigelser og klager og så videre. Eller ikke klager, men innsigelser. Så saken kommer opp nå i forhold til at vi ønsker å selge hvis den kommuneplanen drøyer veldig ut nå i vår. Hvis kommuneplanen blir kjapt vedtatt, så vil vi legge inn nye formål på de bygningene som, og eiendommer som skal avhendes. Det har vi allerede gjort. Men så lenge ikke den blir vedtatt, muligens, så kommer denne saken opp nå sånn at vi kan gjøre det før kommuneplanen er vedtatt. Og det er jo sånn at økonomien vår nå, den tilsier at vi må få fart på salget. Veldig fart. Så mye fart vi kan finne. Og vi tror jo at verdien på eiendommene og salget da vil, altså det vil øke hvis det riktige formålet ligger inne når kjøpere skal utvikle videre. Videre. Hvis jeg... Hvis vi kan ta et eksempel da, så den spesialskoletomta, den har egentlig i dagens kommuneplan, så har den tre ulike formål. Den har LNF landbruk, den har boligformål, og den har offentlig formål. Så hvis vi da avhender den nå med de tre formålene, så ligger det inne, og da blir det en lengre sak for kjøpere å kunne utvikle dette. Så vi tenker at det er lurt at dette blir rigget så fort som mulig. Og det som følger i saken, det er jo om administrasjonen, altså kommunen selv, skal endre formålene fra offentlig til byggeformål før salg eller overlad til kjøperne. Og i tillegg så har vi en liten sånn en merknad i saken. Det bør kanskje vurderes også om Tvedestrand Vekst skal ha en rolle i salget. Det har vel ikke vært oppe i ad hoc-utvalget, så vidt jeg vet. Så har vi denne Villa Utsikten og middelskoletomter skal finne det. Ja. Kommer noe her på skjermen? Der har vi kartet. Hvis dere ser det, merker med, det blir jo lilla her da, men det er tomt da. Den går i en spiss. Her i det bratte terrenget, og så er det da middelskolen oppe til venstre, og Villa Utsikten nede til høyre. Det vi har tenkt, her ligger det et offentlig søppelanlegg. Her er da parkeringsplasser som er opparbeid, her. Og så er dette eiendomsgrenser som følger rundt her.
Det som vi i administrasjonen la frem tidligere var jo at det bør være to eiendommer som selges, sånn at parkering og renovasjonsanlegget blir og forblir offentlig. Men som dere ser her, så er hele dette arealet regulert til offentlig i dag. Og hvis dette skal selges som boligformål, så bør det være offentlig på midten, og det bør være boligbebyggelse da, rundt bebyggelsen. Og da har vi en flaggstang cirka her, som er et gunstig punkt å avslutte middelskoletomter på. Og så får da de andre to eiendommene vei rett over her. Og så blir Villa Utsikten da satt med en grense mot parkeringen, der som gjerdet i dag står for det som er kjent. Spørsmål? Ja, jeg kan bare ta et spørsmål selv. I forhold til dette forslaget til vedtak, så står det kommunestyret gir kommunedirektøren myndighet til å søke endring av formål fra offentlig og privat formål på de eiendommene som skal avhendes. Hvis kommunestyret går for det forslaget, hva går vi da for når det gjelder middelskolen Villa Utsikten tomta? I forhold til dette med, som det kommunedirektøren eller sektorleder nå sier, at deler av det vil da være fortsatt offentlig, og deler av det vil være privat. Og når det er privat, så skjønner jeg at det er bolig og tjenesteyting og kan være forskjellig. Det er ikke bolig nødvendigvis, det er mye mer enn bolig. Men vi har jo per nå, eller per på det møtet i dag, ikke noe kart, eller altså vi har ikke, gjør vi nå i dag et vedtak om hvor stor del av den tomta som i så fall deles av til offentlig og privat? Mm. Det er min uklarhet i dette, men vi kan jo, er det flere som har konkrete spørsmål til Anne Karen, eller sektorleder? Det var Karen Vågestad Nilsen fra Høyre. Ordfører, da tar vi stilling til Villa Utsikten og middelskolen først, eller skal vi bare ta alt under ett? Hva er mest hensiktsmessig? Ja, kanskje det er enklest at vi tar ett område av gangen. Hvis flere har spørsmål rundt den, da tar vi Villa Utsikten, eller det området først, hvis folk har konkrete spørsmål. Jeg tror det ble ryddigst. Ja, men da begynner vi der, ordfører. Ja, gjør det. Og det Villa Utsikten og middelskolen er jo kanskje de eiendommene som det er vanskeligst å få en avgjørelse på, men det er jo et vedtak at det skal selges samlet. Og det er det vi har å forholde oss til, tenker jeg. Vedtaket som vi fattet i september i kommunestyret sier at utviklere, investorer og andre skal inviteres til møte for å komme med innspill til videre bruk. Da er vårt spørsmål, er det tatt initiativ til et slikt møte? Og når kan et slikt møte egentlig finne sted? Er det realistisk å få det til? For eksempel i løpet av januar måned, for så å få en statusrapport i februar. For på lik linje som det ordføreren løftet inn, så føler jeg at det er litt prematurt å se på formålsendring før disse tingene er blitt gjort. Og så har vi jo en utfordring med avfallsanlegg og parkeringsplasser. Da tenker vel vi at det kan være greit å bare ta en at areal settes av til det formål, og at det blir da presentert i det møtet for potensielle utviklere. Så om vi skal fremme kommunedirektørens alternativ 1, det er vi usikre på, men vi løfter bare de tankene inn foreløpig. Takk. Er det flere som hadde rundt Villa Utsikten nå? Håkon, du hadde handa oppe. Ja? Ja, Håkon var først, skjønner du. Nei, ja, vil du svare på det ene spørsmålet først? Ja, jeg vil gjerne svare på det først. Ja. Det er sånn at vi kan ikke selge et offentlig formål. Vi kan ikke la privat overta en offentlig eiendom videre. Men vi kan selge det samlet med å vise til hva som skal være offentlig. En replikk fra Karen. Ja. Ordfører og Ann-Karen, sektorleder, men det er jo kanskje greit å få noen innspill fra potensielle utviklere før en gjør det. Takk.
Ja, vi har bare tenkt litt motsatt, at vi bør rigge opp i hva som skal være offentlig og hva som skal være privat før vi gjør det. Men at vi får en invitasjon i januar, det klarer vi. Ja. Vidar Holmsen-Eng, vær så god. Ja, ordfører, jeg tenker helt, eller vi tenker helt som administrasjonen at her må vi sikre det som er offentlig og det som er en offentlig interesse her før vi legger det ut. Og så vil jeg jo gjenta at vi er uenige i at det skal selges under ett. Det var vi sist også, og vi mente det var et dårlig forslag, men nå er det jo det som ligger der som et vedtak, og så må vi forholde oss til det. Og det er litt med bakgrunnen i at Villautsikten er det vi kan få solgt og få fort unna. Det er attraktivt. Men nå er vedtaket sånn. Men vi må i hvert fall sørge for at det som er av offentlig interesse, og det er parkering der oppe, fordi det er mange eiendommer som ikke har parkering på egen eiendom, og har et behov for en fellesparkering der, og det offentlige avfallsanlegget som er der. For det finner vi ikke en annen plass til, rett og slett. Men jeg tror vi i hvert fall kan fastslå at det er litt sånn uklart, hvis vi går for det alternativ 1 her, hva vedtar vi egentlig i dag da, når det gjelder Villa Utsikten middelskoletomta? Hvis det da er slik at administrasjonen deler det av, slik det lå i en sak tidligere, så er det kanskje, så er jeg litt sånn usikker på om det er riktig at det bare skjer. Knut Olav Nærdal, du har bedt om ordet. Ja, i forhold til en av grunnene til at vi tenker at det selges som ett, er at området imellom der, altså opp mot Høyøya, der er det jo rom for videre utvikling. Og det er jo der vi er interessert til å høre på innspillene fra potensielle kjøpere. Før man deler opp i to eller en tomt, eller hva man gjør. Takk. Vidar Holmsen-Eng, og så kan Døren Karen. Ja, det kunne godt vært gjort uten at det selges under rett. Det hadde bare vært å delta eiendommen hvor Villa Utsikten ligger det. Så kunne man solgt det, og så kunne man beholdt en del av det allikevel. Magan Karen, sektorleder, det er vel slik at det er litt vanskelig å utnytte veldig mye av det området som ligger opp mot Høyhøyveien, for det er vel noen regler rundt fra om hvor man nærmer vei man får lov å bygge slikt. Har du noen kommentarer til det? Ja, det er jo litt bratt akkurat her. Hvis dere ser på kartet her, så er det jo masse høydekvoter. Så forslaget ville jo blitt cirka å gå herifra. Ser dere den hvide pilen? Vi kan heller tegne, tror jeg. Det blir kanskje bedre. Vi ser. Mens du ordner, så tenker jeg at utfordringen er nok at mange av oss er veldig usikre på hvordan klarer vi å avhende middelskolen? Eller blir den stående der til det ramler mer og mer ned? Henrik, da kan du snakke litt mens hun sektorleder tegner her. Takk, ordfører. Er dette ordentlig behandlet i TPN forløpig, eller fordi jeg føler, for å være helt ærlig, at dette er veldig uoversiktlig. Hele saken er uoversiktlig og ikke egentlig forberedt skikkelig. Bare en kjapp kommentar. Det var ad hoc-utvalget hadde en sak rundt det, men så hadde vi også en sak i mars måned, var det i kommunestyret og ja, om det var formannskapet i TPN, det husker jeg ikke. Håkon Haugland har bedt om ordet, så kan han Karen ta det. Ordfører, følger Henrik på det. Det er litt uklart også når det står i titlen at dette er en orienteringssak, så er det litt vanskelig å skulle se hva vi skulle mene om i dette møtet. Men når det er sagt, da, det spørsmålet mitt går vel egentlig ikke på Villa Utsikten og middelskolen, men jeg lurer på hvorfor vi har som hast. Altså i mitt hode så bør vi starte i den andre enden med arealplan og sentrumsplanen. Og så må vi gjøre dette her. Dette her er offentlige verdier, offentlige eiendommer, det er fellesskapets eiendommer. Og da er det alltid en dårlig idé å starte med hast, mener jeg da. Og så forstår jeg det at det er noen som har lyst til å selge også. Jeg forstår de økonomiske argumentene. Men det er noe med, vi må ha tunga rett i munnen her, og det kan hende at det fremdeles er sånn at det er best å se sentrum som en helhet før vi i hvert fall begynner å se unna dette her.
Mm. Bare en liten kommentar litt med orienteringssak. Det var godt du nevnte, for der hadde faktisk skjedd en feil når man lagde papirene. Det skulle ikke stått orienteringssak der, så det var definitivt forvirrende. Kanskje vi kan la Ann-Karen ta ordet først, og så tror jeg Vidar og Karen hadde hånda oppe. Vi holder oss nå foreløpig til den middelskolen vi la utsikten. Ann-Karen, vær så god. Takk. Hvis dere ser på kartet her, så kan jo dette området imellom her også utnyttes til en av tomtene. Men det er viktig at dette området her blir liggende offentlig, sånn at renovasjonen kan komme inn, snu og hente søppler her. Og at det kan være litt parkeringer her. Det er også parkeringer for kirka, og der er det også lite parkeringsplasser. Kirka ligger jo rett ned forbi her. Når det gjelder veigrunn, så er det jo nødvendigvis noe til sider av alt for vei. Men det er jo sånn som vi kommer tilbake til når vi lager et endelig kart da. Men det står en flaggstang cirka her, så du kan også tenke seg at man kan utvikle til flere parkeringsplasser. Men hvis det selges, så kan det jo selvfølgelig skje andre ting. Og man kan også parkere under. Hvis de kjører inn her, så kan de lage parkering under bakken for middelskolen. Så det er mange muligheter her, men det ser vi jo i januar når vi inviterer. Men saken her går mest på at vi kan få litt spillerom til å bli ferdig med disse formålene, hvis det skulle dreie ut med kommuneplanen. Jeg kan godt vise, hvis ikke det er flere spørsmål, så kan jeg også vise hvordan formålene ligger på spesialskolen. Ja, vi kan vente litt grann med det. Ja. Men nå har Vågestad og Eng satt seg opp, jeg skal bare si. Personlig så tror jeg kanskje at det hadde vært fordelagt om vi la utsikten middelskolesaken var tatt ut av denne saken, at flere av de andre tomtene kanskje kunne vært behandlet, men vi la utsikten middelskolen er så spesiell sak at jeg føler det er ugunstig at den ligger i den saken vi behandler nå. Så det kan hende at det kommer med forslag om at den tas ut av hele saken akkurat nå. For det er jo et vedtak om at vi skal invitere investorer og utviklere til å se på den. Jeg tror det burde vært gjort før man gjør noe som helst videre med dette området. Men da var det Vågestad og Eng, og så prøver vi å gå videre på de andre eiendommene. Jeg frafaller. Du frafaller? Men vil gjerne videreutvikle det forslaget du tok frem nå. Ja, da tar vi det etterpå. Vidar Holmsen, Eng, vær så god. Jeg ordfører. Ja, jeg foreslår. Jeg mener jo at vi har behandlet dette mye. Vi har jo hatt ad hoc-utvalget som i flere møter og befaringer har sett på de eiendommene vi skal avhende. Så at dette er noen ny sak, det er det jo absolutt ikke. Og at det er blitt komplisert her oppe, mener jeg kanskje at vi har klønnet det til med å si at det skal selges under rett. For det her kunne vi ha gjort mye enklere med å få solgt Villa Utsikten, få inn de inntektene på det, og så fortsatt å videreutvikle middelskolen. Ja, jeg tror jeg stopper der. Men jeg tror nok det kunne være gunstig om vi snakket med noen utviklere for å finne ut hva er det mulig å selge middelskolen for, eller er det mulig å selge? Hva mener en utvikler er mulig her? Så det å få gjennomført det møtet som vi egentlig har bestilt, høres ut. Da var det videre igjen. Så Sverre, hadde du noe som du følte behov for? Man må gjerne gjøre det, men jeg tror at man skal lage et omriss på det arealet man mener bør være offentlig, før vi går i et type møte med de. Og det tenker jeg det er det vi som må mene noe om. Hvilket areal som skal være offentlig der oppe. Og jeg synes sektorleder har et godt forslag på omriss. Da var det Sverre. Kan du se mikrofonen etter Sverre, er du grei? Det skal vi gjøre. Ja, ordfører. Jeg la merke til at det ble snakket om orienteringssak, og det kan jeg ikke skjønne. Det må være bare en feil i systemet, for når jeg tar det opp i protokollen, så står det riktig. For det er nesten sikkert en layover å hente en feil sti. Så det er litt rotet i systemet, så det var beklager. Ja. Da, hvis vi prøver å ta en sånn foreløpig avslutning på Villa Utsiktene, men jeg tar Karens siste ordet der, så går vi over på de andre tomtene før vi eventuelt kommer med et forslag.
Ordfører er helt enig at det må være en avklaring i forhold til avfallsanlegg og nødvendige parkeringsplasser. Men tidsaspektet, det er ikke det at vi skal stresse unødvendig, men jeg er veldig enig med Holmsen-Eng i at dette er en prosess som har vart over lang tid. Og vi har også respekt for fellesskapets eiendommer. Men vi må videre for at ikke bygget skal forfalle. Redusere driftskostnader, få inn midler som gir større økonomisk handlingsrom og mindre bruk av disposisjonsfondet og sikre aktivitet i byggene, for det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke at de skal råtne på rot, vi ønsker å få fortsatt liv i byggene. Og da er mitt spørsmål i forhold til videre avklaringer i forhold til middelskolen og Villausikten. Hvor lang tid tar det? Hva kreves sektorleder for å sikre det offentlige behovet vi har for avfallshåndtering og parkeringsplasser der oppe? Kommer videre. Takk. Det er jo en delingssak der vi søker dispensasjon fra formålet. Og da kan man jo velge om man deler bare fra det offentlige først, eller om man deler av disse som skal avhendes. Rundt inntekter, altså inntekt, eller salg av eiendommer kan ikke brukes til drift. Bare sånn at det er veldig klart, det går på investeringer. Håkon Haugland, vær så god. Takk, ordfører. Det er gode argumenter for flere syn her, men jeg bare minner om at det er noe prinsipielt rart å la dette gå foran arbeidet med arealplanen. Det er noe med rekkefølgen her som skurrer litt i hodet mitt, men det er noe greit. Ad-hoc-utvalget har behandlet denne saken her, og det er vel en viss enighet om at jeg ønsker å få solgt i hvert fall utsikten til private og kanskje også middelskolen. Men jeg vil ha en avklaring. Jeg lurte på, vil dette si at vi nå ber om en sak, en egen sak om Villa Utsikten og middelskolen, og i den saken kanskje også da i så fall skulle be administrasjonen om en tanke om hvilket areal som skal sikres for det offentlige, for parkeringsplass og avfall, og hva som da ligger i en eventuelt salgsprospekt. Ja, jeg begynte selv også å skrive litt, eller kladde litt her, at jeg kunne tenke meg å ha et tilleggsforslag eventuelt, noe lignende om at når det gjelder Villa Utsikt og middelskolen, så avholdes møte med utbyggere i januar, slik det allerede er vedtatt, før man eventuelt endrer arealformålet. Altså, for det står jo i forslaget til alternativ 1 at skal endre arealformålet fra offentlig til privat, og jeg mener at det møtet bør avholdes, og at man da må også ha avklart på hvilket areal som i så fall går til privat. Så jeg tror vi trenger å ha et eget punkt om Villa Utsikten middelskoletomta her, for at ikke dette skal bli feil. Og så lenge det er et vedtak om at vi skulle prøve å diskutere med noen som hadde tanker og ideer her, så får vi antagelig mer informasjon om hva er mulighetene med middelskolen. Så nå har ikke jeg klart å få landet helt et veldig ordentlig vedtak, men det henger vel noe sammen med det du snakket om, Håkon Haugland. Vidar Holmsen-Eng, vær så god. Ja, jeg tenker vi kan godt støtte det. Hvis det i det møtet med utviklere i januar fremkommer tydelig at det her vil det være et areal som må være offentlig. Fordi det kunne godt vært avdelt også på forhånd, tenker jeg. Og at man ikke avdeler tomta mellom middelskolen og Villa Utsikten. Kan heller en utvikler finne ut hvordan det er best å gjøre. Men at man i hvert fall avdeler den. Ja. Da må vi bare prøve å få formulert et forslag her, slik at i hvert fall det står noe spesielt om Villa Utsikten middelskolen. Men kanskje vi nå bare prøver å ta det. For jeg tror kanskje flere har noe de ønsker å si om andre tomtene, eller noen spørsmål her. Kan det stemme? Haugland først, og så Vågestad. Vær så god, Haugland. Ordfører, jeg tror kanskje Vågestad var først, men det får gå. Det var et spørsmål som vel stusset på det, så denne lista forrige gang, det var for noen møter siden også.
For Songes del så står det eventuelt salg skal komme lokalsamfunnet til gode. Jeg lurer på hvorfor det ikke kan stå også for Gjeving og Holt. Det ligger jo implisitt i at vi ønsker at dette skal komme lokalsamfunnet til gode. Men i og med at det står på Songe, så kunne det kanskje også stått på de andre stedene. Så har jeg også et spørsmål om Gjeving Grendehus. Det er klart formelt sett så står kommunen som eier etter en avtale som ble gjort tilbake i 1987. Og det var en praktisk løsning i det som begge parter da forstod som en veldig langsiktig avtale. Den har ikke blitt så langsiktig som de kanskje så for seg. Og det er spørsmålet om kommunen kan selge det bygget som eier. Det er kanskje en avklaring som må gjøres der, men det er i hvert fall et spørsmål da, som kan rettes til kommunedirektøren. Takk. Da kan kanskje Karin prøve å svare på det. Hvilken eiendom var det du snakket om nå? Jeg fikk ikke det med meg her. Gjeving Grendehus. Ja. Det kan selvfølgelig stå der også, men det hadde ikke adhokutvalget sagt noe om, så derfor har vi gjentatt det som det ble sagt der. Da var det ved Bogstad. Takk, ordfører. Når det gjelder Gjeving Grendehus, så må det jo først foretas en juridisk avklaring opp mot den avtalen som er med laget. Som du også, Haugland, viser til. Det er en gammel avtale, og det er en avtale som er knyttet opp mot aktiv skolebruk. Jeg vet ikke om kommunen har den nødvendige juridiske kompetansen til å få en avklaring på det. Hvis ikke, så tenker jeg at den bør kjøpe den tjenesten og få en rask avklaring i forhold til det. For det er jo store driftsutgifter som påløper. Den er jo ganske urimelig i forhold til hvilke forpliktelser kommunen har fortløpende i forhold til avtalen. Og så har vi satt inn noen, diskutert litt i gruppa vår også, dette her med å gå litt i dialog med Velle der ute og se om de er interessert i å overta. Og da tenkte vi at vi kunne, eller dette med å se opp mot den avtalen, hvis den blir vedtatt, om at Velle skal overta brygge og inngå brygga der ute, og inngå en leieavtale på 20 år med kommunen for å ruste opp den, så er jo det også et forhandlingskort fra kommunen sin side. Og da kanskje overta den, eller foreslå at Grendehuset blir solgt til Gjeving Vel, for de vil jo da samtidig ha ganske greie leieinntekter på den brygga som vi ligger forholdene til rette for at de kan videreutvikle og få inntekter for. Takk. Da var det Håkon Haugland som hadde bedt om ordet, og så Vidar Holmsteng. Ja. Da var det deg på videre. Håkon, det var en replikk til Vågstad. Det er riktig at det er et skoleformål i denne avtalen, men det er også et grendehusformål som også må ivaretas. Og så er det også sånn med denne avtalen at den kan vel, hvis jeg husker riktig, det er jo ikke sikkert at jeg husker ordlyden riktig, men den kan ikke sies opp ensidig. Den må bli enig om å si den opp. Så det må i en forhandling med Velle på det. Når det gjelder forhandlingskort her, så har kanskje også Gjeving Vel et forhandlingskort kan være verdt å nevne. Gjeving skole ble solgt for noen år tilbake, uten at det tilkom lokalsamfunnet noen midler. Sånn som det gjorde da Lyngø skole ble solgt, da Lyngø Vel fikk en del av salgssummen. Så det kan hende at Vel her vil hevde at kommunen, jeg skal ikke si at de skylder lokalsamfunnet penger, men det kan hende at vi skal tenke litt kompensasjon til lokalsamfunnet her, og eventuelt da, at det kan være et forhandlingskort når det kommer til salgssum da, av bygget. Det er ingen tvil om at bygget blir reist av lokalsamfunnet, dels på midler fra kommunen, dels på støttemidler som man fikk den gangen, og dels på ganske mye dugnad. Det bygget står i samme kategori som Songe skole og som Lyngør skole. Det burde det være liten tvil om. Takk. Takk, det var Lars Nikolai, og deretter Vidar.
Ja, ordfører, nå kom veldig mange av de poengene fram underveis her, men det med juridisk vurdering av den avtalen på Gjeving, der etter hva jeg forstår så er det bestilt internt, så jeg lurte litt på status på den. Vi har advokat på saken i forhold til de avtalene som ligger, og vi hadde egentlig forventet å få det til dette møtet, men det har vi ikke fått, så det er rett rundt hjørnet. Ellers har jo lokalsamfunnene både på Gjeving og på Dypvåg sagt at de er interessert, så det er vi i administrasjonen veldig klar over. Da var det Vidar Holmsen-Eng. Ja, jeg tror jeg nesten jeg glemte hva jeg skulle si. Jeg synes vel kanskje representanten Bågestad tar litt forskudd på politiske vedtak som skal ta seg enser i dag hvis i forhold til brygger og andre ting. Men det ligger mye på Grendehuset på Gjeving som må avklares, og det sa jo ad hoc-utvalget når de også behandlet det, at her ligger det mye som må avklares før det kan bli et eventuelt salg. Og et salg, det kan være alt en krone til Grendelaget eller hva. Det må vi bare avklare. Men at det bør komme lokalsamfunnet til gode, og når det er sånne interesser der, det er helt sikkert. Da var det Vågestad som har bedt om ordet. Ordfører, Vidar Holmsen-Eng, jeg tok forbehold i forhold til vedtak som kommer senere. Vidar, hadde du hånda opp igjen, eller? Nei. Det var Lars Nikolai Løvdal som hadde en replikk her. Hvorfor? Jeg vil jo bare påpeke at leder av Gjeving Vel har jo vært ganske tydelig på det, at hvis det er noen som skal betale noe for Gjeving Grendehus, så er det jo kommunen, ikke Gjeving Vel. Det kan bli en spennende avtale. Da er det for så vidt å endre arealformål, sånn som det står i forslaget her, på Gjeving. Den er kanskje ikke noe problematisk. Er det noen poeng? Det vet jeg ikke sikkert. Er det noen som har noen... Det kom noe med spesialskoletom. Skal vi se, skulle du Lars Nikolai si noe mer? Hvis det var snakk om å endre arealformålet på Grendehus på Gjeving, må bare ta på med brillene. Så jeg fikk en melding av Åshild Løvdal i går, og han sier det at hvis Gjeving Grendehus skal overtas av Gjeving Vel, eller Gjeving Grendehus, er det et lag kanskje som er eier? AL står det. Så mener han at nevnte status bare kan bli stående, har tidligere kommunale bygg, så har Lyngør skole, Børre Grendehus, Gjeving gamle skole beholdt den statusen. Jeg vet ikke om det stemmer. Og da ser jeg ikke noen grunn til at vi skal drive og endre på statusen på Gjeving heller. Nå er jeg ikke sikker på hva som ligger i ny arealplan på Gjeving skole eller Grendehus, om det ligger endring av formål der. Gjør det det? Det ligger endring til privat der i forslaget? Greit. Nå vet jeg ikke hva det er fordel ulempe om det ligger som offentlig eller privat på Gjeving. Det skal bli bolig for måltjenesteyting. Hvis det er aktuelt å bli bolig, det er vel... Det samme gjelder på Sange. Ja, Sange, ja. Er det aktuelt. Det samme på både Dypvåg og på Gjeving. Var det noen som hadde noe mer kommentar om spesialskoletomta? Karen, Høyre. Høyre. Denne tomta har jo lang historie i kommunen. Og som sektorleder sa, så er den jo, ligger den inne til ulike formål, og for å få noen formålsendringer, sånn som jeg forstod det, så vil det ta ganske lang tid. Den er ikke, i tillegg så er den jo ikke detaljregulert. Det kreves jo både arbeid og tid fra sektoren. Du sa noe om markedspris også, at den kunne forvente lavere markedspris, forstod jeg det riktig? Hvis den legges ut i nåværende form. Og da har vi lyst til å gå tilbake til det vedtaket som,
som vi fattet i juni måned. For du, sektorleder, løftet jo også fram dette med Tvedestrands vekst. Tvedestrands vekst sier at de har ledig kapasitet og egentlig motivasjon til å påta seg oppdraget også. Og et vedtak står jo så lenge dette står jo inntil et nett vedtak er fattet. Og da er mitt spørsmål om vi burde se på det vedtaket igjen i sak 2366 av juni. Om det bør avgjøre, eller omgjøres der spesialtomta overføres i sin helhet til Tvedestrands vekst for å både lette trykket på deres avdeling, men også få fortgang. Og det som det genererer av økonomi, gevinst, kommer jo kommunen vår til gode. Takk. Ja, nå nevnte jo sektorleder litt grann Tvedestrands vekst i forhold til spesialskoletomta. Er det slik at det hadde vært mer gunstig økonomisk sett for Tvedestrand vekst dersom de utviklet tomter kontra at den ble lagt ut på det offentlige slik det faktisk ble vedtatt på forsommeren? Eller hva mener kommunedirektøren? Hadde det vært fordelaktig at man endret noe her? Vi har jo ventet på taksten her, og når ikke den er kommet, så er det vanskelig å svare direkte, men jeg tenker vi er usikre på egentlig hvordan nivået vil ligge på en takst her. Men er det satt i gang noe takst? Ja. På forutsatt at arealformålet? Ja, vi har purret på taksten 3-4 ganger de siste ukene. Ja. Det går litt tregt. Og det er forutsatt at arealformålet er endret til privat? At man da taksten... Begge deler. Ok. Nå har jeg det oppe på kartet her. Det som er... Det blir vel lilla, det er jo rødt hos meg da, på skjermen her. Det er den offentlige delen, og det grønne er landbruk, og det gule er bolig. Så det er tredelt formål. Det som er grønt, jeg klarer ikke helt å se hva som er grønt her, men... Det er der jeg ser grønt. Okay. Gult der oppe, og så er det offentlig resten. Og her må jo adkomsten inn fra den veien, for her er det for bratt å gå inn her, eller der. Så vi må også få til en veiadkomst her i forhold til fylket. Ja, ok. Det er de tingene som vi har lyst til å få startet på for å komme til mål. Vidar Holmsen-Eng, du har bedt om ordet. Ja, skal vi komme videre med noen saker, så tenker jeg at dette er en av de som absolutt vi bør komme videre med. Og så, når vi på en måte tok det ut av ad-hoc-utvalget for å få et hastevedtak på å få det til salgs, da hørtes det ut som det sto folk i kø og banka på for å få kjøpt denne tomta, og nå skal vi utsette det igjen. Det skjønner jeg ikke helt hvorfor vi skal. Her tenker jeg at her gir vi oppdraget til administrasjonen, og så kommer den taksten, og så får vi se hva den er da. Men her tenker jeg at de bare kjører på videre. Det er i hvert fall viktig å komme videre her, så da får de få taksten, og så hvis det da viser seg at administrasjonen mener at noe annet burde gjøres, så bør administrasjonen komme tilbake. Karin, en replikk, og så er det Henrik. Ordfører, da velger vi å trekke tankene rundt og en eventuelt omgjøring av det vedtaket vi fattet i juni, når taksten er så nære som du antyder, sektorleder. Takk. Da var det Henrik Mynte, FRP. Ja, ordfører, FRP er jo der at vi ønsker å få solgt alle disse tomtene og bli kvitt de raskest mulig. Og det gjelder om det er middelskoletomta, eller om det er spesialskoletomta, eller andre av disse tomtene. Og den mest fornuftige måten der er jo rett og slett å la administrasjonen få jobbe med og bli kvittet. Håkon Haugland. Ordfører, det var jo egentlig et beklagelig spørsmål til Even Grendhus igjen. Det bare ble sov litt i timen da du svarte på det dagens svarte på Lars sitt spørsmål. Dagens status, stemmer det at det er offentlig eller privat tjenesteyting? Husker du det? Jeg mener det skal være offentlig, men nå kan vi zoome oss inn her, skal vi se.
Er vi på Gjeving nå? Eller bare... Du... Jeg er ikke med meg her når jeg ikke har to sekunder. Skal vi se der. Det er offentlig her i dag. Her ligger det. Håkon, vær så god. Ordfører, så da en ytterligere avklaring. Vil det være så viktig å endre den status før en eventuell avtale med Gjevingvel om kjøpesalg av grendhuset? Ja, det er jo offentlig formål. Så, ja. Ja, for Gjeving Grendehus AL er jo ikke offentlig. Så nei. Selv om det er et, det hører vel inn under Gjevingvel? Privat tjenesteyting og ja. Altså boligbebyggelse egentlig, som er lagt inn i det nye. Jeg tror vi i hvert fall må fastslå at det er ikke enkelt når vi nå diskuterer alle disse ulike eiendommene. Vi burde nok hatt en og en sak, for dette er ganske komplisert. Det er ikke til å komme forbi. Vidar Holmsen-Eng. Et spørsmål til, og det gjelder Dyvo i forhold til opplysningsvesenets fond. Hvordan ligger forhandlingene der? Er dere i dialog? Ja, vi var lovet et svar i uke 48, og nå tror jeg vi er i uke 49. Og vi har purret både i begynnelsen av forrige uke og i slutten av forrige uke, men det har ikke kommet noe per nå. Så det er også rett rundt hjørnet. Skal vi se, Karin hadde hånda oppe, og så har jeg på så vidt satt meg selv opp, og så vurderer vi om vi tar et lite gruppemøte, en liten pause her, for dette er ganske komplisert, tror jeg vi alle føler. Karin Vågestad Nilsen. Ordfører, når det gjelder Dyvo skole, så står det at kommunen skal eie idrettsplassen. Og vi er vel i den situasjonen nå at vi stiller spørsmål om det er hensiktsmessig. For er det ikke sånn at hvis... det er kommunen som eier idrettslaget, så vil ikke, nei, idrettsbanen, så vil ikke idrettslaget kunne søke om tippemidler. I tillegg så ble det jo også en del vedlikeholdsutgifter for kommunen som påløper seg. Og så er det jo også, selv om det er kanskje litt, jeg mener ikke om det er negativt ved å løfte det fram, men det er jo også knyttet litt usikkerhet rundt fremtidig samarbeid mellom kommune og idrettslaget. I dag er det jo en fantastisk positiv ånd der ute med enorm dugnadsånd og folk snur seg om og får det til, og vi får jo bare håpe at det fortsetter. Når Vidar Holmsen-Eng etterspurte dialogen med OVF, så purrer jo dere på i administrasjonen. Men er det hensiktsmessig å gå i dialog med idrettsplassen om å overta, eller idrettslag om å overta idrettsplassen i sin helhet? For det kan vel kanskje også gjøre noe med sluttsummen i overdragelsen. De vil kanskje være mindre hvis det blir et idrettslag som overtar det enn en kommune. Takk. Kan Ann-Karen svare litt på den før Vidar Holmsen-Eng får ordet? Når det gjelder Dypo skole, så har vi jo tenkt at der bebyggelsen ligger her, at det skal avhendes. Også at dette blir liggende offentlig, at vi da får en avtale med idrettslaget som gjør at de kan bruke det. Så det... Og de kan få midler. Vi hjelper jo idrettslagene med å søke midler og støtte. Bare det spørsmålet. Er det at tomta eies av kommunen, men benyttes av idrettslaget, har det noe å si for muligheten til å søke spillemidler? Negativt, positivt? Ja, vi har vel også tenkt at idrettslaget ikke har anledning til å kjøpe det ut. Nei, det var jo eventuelt om man ga det til idrettslaget. Det er det som ligger litt i bunnen her. OVF da, de har jo også vært litt snillere med offentlig og allmennhetens bruk da, i forhold til å ut på det private markedet. Men de er kommersielle nå, så vi er spent på hva de kommer med av tilbud.
Vidar Holmsen-Eng, vær så god. Så... Jeg tenker at det er ikke så veldig stor forskjell på om det er Tvedestrand kommune som skal ha eiendommen, eller om det er du og idrettslag som skal ha eiendommen i forhold til opplysningsvesenets fond. Og når det gjelder type spillemidler, så er det du skal ha en avtale med grunneier for 40-50 år, og om grunneierne er Dyv og Vel, eller idrettslag, eller Arne Tvedestrand kommune, spiller ingen rolle. Jeg tenker det er uheldig at et idrettslag skal eie den eiendommen. Det er mye bedre at Tvedestrand kommune har kontroll på den. Og så skal Dyv og idrettslag få benytte den sånn som de vil, og det kan de gjøres gode avtaler på. Og jeg tenker at argumentet til Høyre her om at ja, vi har et idrettslag som fungerer nå, ja, det er kanskje argumentet for at vi skal beholde det i kommunal leie. Hva hvis vi har et idrettslag som ikke fungerer? Skal de da selge eiendommen, og for hvilken pris, og hvordan skal det være? Og hvordan skal vi forholde oss til andre idrettslag som kanskje ønsker det samme? Så her bør vi absolutt beholde i kommunal leie. Ja. Takk. Nå nærmer det seg at vi tar en liten pause her, så jeg tror mange av oss føler for at denne saken kanskje burde vært delt opp mer, for dette er mange kompliserte saker. Jeg hadde jo selv bare begynt å kladde litt mens vi satt her, dette med i hvert fall om Villa Utsikt og Middelskolen, at i hvert fall den må avholdes dette møtet før vi tar noen beslutninger, og at vi der i så fall må vite konkret hva administrasjonen vil foreslå i forhold til oppdeling av eiendommen. Men jeg tror også administrasjonen og kommunedirektøren nå følte behov for at vi tar en liten pause, så vi må i hvert fall ha 10 minutter kvarter. Ja, jeg tror vi sier at vi starter igjen 10:55. Er det noe, hvordan er det med lunsj? Det er noen som holder på med noe, bare kanskje det faktisk blir lunsj så tidlig? Kan det være greit? Mai? Vi tar cirka et kvarters pause, så kan det være at det blir lunsj nå. Da kobler vi oss av. Ja. Her. Det er ikke det vi er på fisketur sammen. Nei. Nei. Kan, vi har ikke rukket å bli så kjent at vi har tenkt på det. Vi var på tur i store deler av kommunen i går, da, men fiske... Vi glemte. Nei, det ble dårlig, men vi var på Nybrygga på Gjøving. Da setter vi møte igjen. Vi har hatt en arbeidslunsj for å prøve å komme til noen forslag når det gjelder disse eiendommene. Så nå står det at det er omforent endringsforslag. Vi får satse på at det er det. Vi har, alle partiene har vært med å diskutere, så vi ser om vi fortsatt er enige. Her er et endringsforslag, altså kommunestyret ber kommunedirektøren gjøre følgende snarest. 1. Kommunestyret gir kommunedirektøren myndighet til å søke endring av formål fra offentlig til privat for Sogneskole, Dyverskole og Gjeving Grendehus, som skal avhendes og som er avsatt i offentlig formål i nåværende kommuneplans arealdel. Altså den teksten der er lik den som sto i kommunedirektørens forslag, bare at det sto, sist så sto det de eiendommer, og så har vi endret det til nå Sogne, Dyver, Ole og Gjeving Grendehus. Og så bare leser jeg ned, så kan dere tenke underveis. Så har vi satt, når det gjelder Bøklia, punkt 2, Bøklia barnehage omreguleres til boligformål, de skal fremskaffe takst og legge eiendommen ut på det åpne markedet med mål om avhending, eller avhende, snarest mulig. Spesialskoletomta omreguleres til boligformål, fremskaffe takst og legge eiendommen ut på det åpne markedet med mål om å avhende også den snarest mulig. Dersom Tvedestrand kommune ikke oppnår antatt markedsverdi, bes kommunedirektør fremme ny sak om eiendommen, der Tvedestrand Vekst foreslås å ta over salgsoppdraget. Da kan man jo se om det er klokt. Og så er det et forslag til der. 4. Kommunedirektøren bes fremme egen sak om Villa Utsikten og Middelskolen etter det planlagte møtet med potensielle utbyggere er avholdt. Til det møtet, altså det møtet med de potensielle utbyggere, må kommunedirektøren presentere forslag til omregulering i tråd med de behovene det offentlige har for eierskap til infrastruktur. Altså hvor stort område mener man må da settes av til avfallsanlegg og eventuell parkering. Og i saken som da fremmes til kommunestyret, det er mulig at vi må jobbe litt med teksten her, men det må jo komme en ny sak til kommunestyret.
sen efter det mötet har varit. Det står inte tydligt nog här då, men i saken som då fremmes till kommunstyret ska det framgå tydligt vilka potentiella möjligheter som finns för att utveckla och eller avhända egendomen samlet eller avdelt. Där är ju inte texten 100% god nog ännu, men det är ju i så fall en sak som man ska få efter man har haft det möte med potentiella utbyggare. För då har man ju fått någon signaler och någon tanker om vad man som kanske är möjligt. Då var det Lars Nikolai först och så Nærdal, Knut Olav først, og så Lars Nikolai. Ordfører, kunne det stått det planlagte møte i januar med potensielle ja. Utbyggere? Ja, jeg veldig opptatt av at det skal skje i januar i år, ja. Utbyggere i januar er avholdt i januar, eller i januar, ja. Ja, og så Lars Nikolai, vær så god. Ordfører, det kom en liten opplysning fra sidelinjen her underveis i pausen, og det var at i forslaget til ny kommuneplan er Gjeving Grendehus plassert med status 1160 offentlig eller privat tjenestytting, og det er noe som Gjeving vel ønsker skal fortsette å være, mens Dyvo skole og Songe skole er lagt inn til foreslått endret til kombinert bebyggelse og anleggsformål, og det ønsker ikke Gjeving vel at det skal skje med Gjeving, så jeg foreslår at vi tar ut Gjeving av punkt 1. Altså det du ser er at i ny arealplan så ligger Dypåre og Sanger ligger som offentlig eller privat gjenstyrting. Ok, i ny kommuneplan. Mens, i forslag til ny arealplan, mens i, på Gjeving så ligger det ikke det. Ja, Dyp og Sanger er en forslag til ny kommuneplan. Ja. Ok, Dypvår skole og Sangeskole er i forslaget til ny kommuneplan. Der ligger det kombinert bebyggelse og anleggsformål. Og Gjeving ligger det dette med offentlig-privat gjenstyrting. Jeg tror kanskje vi må jo se litt på dette frem til kommunestyremøtet. Om det er behov for noen endringer her. Du foreslår en endring nå. Ja, det får vi se når det heter Lars Nikolai har endret. Men hva skal vi da si om Gjeving Grendehus? Vi må si, bør si et eller annet om det nå. Ja. Nå må man bruke mikrofonen her. Vi glemte det et litt øyeblikk. Ja, det er mye på Gjeving som må avklares, ja. Uavhengig om det er offentlig formål eller privat formål der. Så det er ikke bare å legge det ut uansett. Og jeg synes vi gjør dette veldig komplisert, men, og jeg foreslår at det ligger som forslaget der, og så har vi tida frem til kommunestyret hvis det, at det blir veldig feil. Ja. Men jeg tenker at for vår del så tenker jeg at vi går for det som står der, ja. Og så tror jeg faktisk det kunne vært gjort enda enklere. Men når det er blitt sånn, så tenker jeg det som står her er greit. Da tror jeg det er klokt at alle... Skulle du si noe, Ronny? Nei, Henrik? Nei, ingen? Nei. Det var Håkon, vær så god. Ordfører, en liten replikk. Ja, det er mulig vi gjør ting litt vanskelig, men hvis vi skulle hatt et eget punkt om Gjeving her da, så kunne det punktet hette noe sånn som at når det gjelder Gjeving Grendehus, så gis vi er vel alle enige om at det gis en fullmakt for at kommunedirektøren skal jobbe videre med et eventuelt salg der, så at det bare står et punkt om at når det gjelder Gjeving Grendehus, så gis kommunedirektøren fullmakt til å fortsette saksprosessen og gå inn i dialogen med Gjeving vel om det, eller noe i den dur. Ja. Kommunedirektøren gis fullmakt til å fortsette salgsprosessen vedrørende Gjeving Grendehus og går i dialog med skal de fortsette salgsprosessen, så må de gå i dialog med Gjeving Grendelag eller Grendehus. Vidar Holmsen-Eng, vær så god. Ja, tror jeg snart ikke jeg skal si mer, men at det er jo, starten på saken var jo at kommunedirektøren bare ber om myndighet til å endre formål fra offentlig til privat.
Og nå begynner vi å blande inn salg og alt mulig sånt. Det er formålet som opprinnelig var bakgrunnen for saken. Ja. Mm. Håkon, vær så god. Ja, ordfører, i så fall så er det vel greit, det så står vel Lars Nikolai Løvdals forslag da, om å ta Gjeving ut da, akkurat det punktet her da. I og med at vi, ja, i og med at han forstår at, ja, at det, formålet ikke skal endres. Ja, ja, at vi faktisk ikke sier noe om Gjeving Grendhus i det hele tatt da. Det er vel egentlig helt greit. Nei, men det, jeg kan gå for at vi tar Gjeving Grendhus ut av punkt 1. At ikke vi sier noe mer om det nå, så skal jobbes jo uansett med de juridiske rundt det. Da kan, er det noen som ønsker at vi skal stemme over noe separat her, eller kan vi gå for dette, så tenker vi alle sammen frem til kommunestyremøtet? Ja. Da går vi til avstemning for punkt 1, 2, 3, 4. Samfelles. Noen som stemmer, ønsker å stemme imot, så viser de det med avgitt stemme til alle stemmes. Da var det enstemmig tilråd. Det var en veldig lang sak, men det er ingen enkel sak. Ja, det var et spørsmål som jeg glemte fra... Ja. Kan jeg bare stille et spørsmål? Det skal ikke åpnes for noen diskusjon, men i saksfremlegget så står det at prosessen rundt bebyggelsen av Tvedestrand gamle, rundt gamle Tvedestrand barneskole skal starte opp i 2024. Er det noen sånn tidsplan i forhold til årshjulet skal knytte opp mot den prosessen? Det er bare et spørsmål for å være løpende orientert. Takk. Ønsker kommunedirektøren å si noe? Jeg føler ikke at jeg har nok kunnskap til å kunne gi deg et godt svar, men spørsmålet ditt er notert. Ja. Og vi var på tur og kikket nøye på området rundt barneskolen i går. Før vi går på sak 66, så var det faktisk en liten informasjon kommunedirektøren hadde tenkt å gi. Vi startet møtet som jeg glemte, beklageligvis. Så kanskje jeg bare gir kommunedirektøren ordet om en liten sak. Du kan, ja, kanskje, du kan godt stå der oppe. Du blir filmet derfra uansett. Du kan sitte her. Ja, ok. Ordfører, saken gjelder altså da et spørsmål som er kommet opp i forhold til habilitet eller inhabilitet. Og det er referanse til tertialrapport nummer 2. Og det vi har gjort er at vi har fått en juridisk vurdering som jeg nå redegjør for. Og da leser jeg fra svaret fra Cecilie Sæther, kårsadvokat. Det er nærliggende å legge til grunn at vedkommende var inhabil, jamfør forvaltningsloven, paragraf 6, andre ledd. Det følger av forvaltningslovens paragraf 41, at vedtaket likevel er gyldig når det er grunn til å regne at feilen ikke kan ha virket bestemmende på vedtakets innhold. Når forslaget for flertall og representantens stemme ikke var utslagsgivende, kan det tilsi at vedtaket likevel er gyldig. At det her ikke er et helt knapt flertall, kan telle i denne retningen. Det må imidlertid vurderes konkret og i forhold til konteksten. Et særlig spørsmål oppstår dersom forslaget ellers ikke ville blitt fremmet, i og med at det var den inhabile som fremmet forslaget. Og så følger jeg opp med en kommentar til det. Dersom Vågestad hadde spurt om habilitet og blitt erklært inhabil, ville en annen person fra Høyre eller Senterpartiet tatt opp spørsmålet, og forslaget ble fremlagt. Og hadde blitt stilt uansett. Vedtaket i kommunestyret var 14 mot 9. Altså da sier KS-advokaten at Vågestad burde stilt spørsmål om habilitet og burde antagelig blitt inhabil. Men så lenge spørsmål eller forslaget uansett ville blitt fremmet og de fikk et 14-9 vedtak, så anses vedtaket som gyldig. Da har de bare fått en informasjon rundt det i hvert fall. Da går vi til sak 66, handlingsplan spillemidler til idrett og friluftsanlegg. Da, Sverre, får du den opp på tavla. Håkon Haugland,
Ordfører, det var igjen spørsmål om habilitet og hatter. Jeg ser at det er foreslått å prioritere padletennisbanen på Gjeving. Jeg sitter ikke bare i styret i Gjeving, vel? Nei, Gjeving idrettslag, jeg sitter i padletennisgruppa. Så jeg er nok involvert i saken. Så det er jo spørsmålet, er jeg habil eller inhabil til å behandle denne saken her i deltatt? Takk. Ja, det jeg vet ikke. Ordfører, utifra den kjennskapen jeg har til det, så vurderer jeg at du er habil. Men jeg henstiller til ordføreren og vurderer hvorvidt det skal stemmes over habiliteten. Ja. Så du er med i idrettslaget og er i padeltennisgruppa. Men når man er med i ulike idrettslag, det er jo sikkert mange av oss som har vært med i ulike lag og foreninger som har fått spillemidler før. Jeg vet, det er jo ikke noe som er, du har, ja, du kan drive med padeltennis da. Det er jo en fordel for deg da. Du kan bli i god form i tillegg. Det er du. Er neppe noe økonomisk gledere. Er det noen som ønsker å si noe rundt saken? Jeg tror vi må anse Haugland som habil. Henrik, vær så god. Unnskyld, der var det ikke noe stemme. Ordfører, i forhold til interne regler i Fremskrittspartiet, så ville jeg vært nødt til å melde meg inhabil i en sånn type sak. Ja. Eller spør om habilitet, man melder i seg ikke. Spør om inhabilitet. Men ja. Jeg ønsker derfor også at vi stemmer over det. At de stemmer over det, ja. Og uansett så tenker jeg det at saken går greit gjennom om man anser han som habil eller ikke. Altså det er klart at det er kanskje bedre å være inhabil en gang for mye enn en gang for lite. Så ja. Jeg kommer til å stemme for inhabil for sikkerhets skyld. Jeg kan bare si det. Men de som mener han er, da er inhabil, viser det med avgitt stemmetegn, og det stemmes. Da var det to stemmer, og da er du erklært habil. Ja. Da går vi til, er det noen som ønsker å ta ord i saken? Nei. Da går vi rett til avstemning. Er det noen som da ønsker å stemme mot kommunedirektørens forslag, så viser de det med avgitt stemmetegn, og det stemmes. Det var enstemmig tilråd. Sak, da må vi faktisk hoppe et over etter at vi ble nødt til å ta, ja, vi tar noen enkle saker. Jeg hopper faktisk til sak 69, og så tar vi politisk møte på og revisjon av reglementet etterpå. Vi tar sak 69, fritak fra eiendomsskatt. Da er det. Der er det jo en liste som er lagt fram, og det er jo nå en bygning som ikke får fritak lenger, fordi at den er solgt til private. Er det noen som ønsker ord i den saken? Nei. Da går vi rett til avstemning. Er det noen som ønsker å stemme imot kommunedirektørens forslag? Da går vi til avstemning. Nei, da var det enstemmig tilråd. Sak 70. Det er finansiering for interkommunalt plansamarbeid. Det gjelder E18. Vi må komme videre der. Og da fordeler vi kostnadene til, det er jo en rådgiver og streaming og en del forskjellige ting. Det fordeles likt på alle 8 kommuner i samarbeidet. Noen som ønsker ord i den saken? Nei, da går vi rett til avstemning. Noen som ønsker å stemme mot? Nei, enstemmig tilråd. Da har vi hatt den. Vi tar sak 71. Økt tilskudd til Tvedestrand kirkelige fellesråd for 23. Vidar Holmsen-Eng har bedt om ord i den saken. Og, ja, og så Henrik. Ja, takk. Det er mulig kommunedirektøren kan opplyse oss litt mer enn det som står i saken. Men vår tanke og holdning er at man har et budsjett, og så må man forholde seg til det. Og får man økte kostnader, så må man redusere på noe annet. Det gjelder kommunale budsjett, og det tenker jeg bør gjelde for kirkelig fellesråd også. Så i utgangspunktet, før vi eventuelt får noen klargjøring fra kommunedirektør, så tenker vi å stemme imot, og at de får finne det innenfor sitt eget budsjett. Vi er allerede på å bruke av vårt disposisjonsfond mer enn nok.
Kirkelig fellesråd har også et disposisjonsfond, som også de kan ta når budsjettet ikke går i havn. Så det er vårt utgangspunkt, og så er vi litt åpne for informasjon som vi kan komme fra kommunen. Jeg har to på talerlista, men jeg tror jeg skal la Beate ta ordet først. Vær så god, økonomisjef Beate Pettersson. Ordfører, jeg skal prøve å redegjøre litt mer for denne saken. Det er jo sånn at kommunen har ansvar for å gi tilskudd til kirke og kirkens virksomhet. Og det er i forhold til lov om trossamfunn, paragraf 14, kommunen gir tilskudd til kirkens virksomhet. Kan du holde mikrofonen litt nærmere deg? Ja, kommunen skal gi tilskudd til kirkens virksomhet i forhold til lovverket. Og da er det sånn at når vi lager budsjett til eller når vi setter opp budsjett for kirka, fellesrådet, så tar vi utgangspunkt i det budsjettet som var i 22 og framskriver det da til 23 budsjettet. Til 23-tall, og da for eksempel tar vi og oppgraderer med den kommunale deflatoren, og den var på det tidspunktet 3,7%. Det er lønns- og prisstigning. Og så økte jo den deflatoren i løpet av året 23 til 4,5%. Det er bare til informasjon til dere. Den økningen gjennom 23, da, den er lagt på, bare sånn informasjon, den er lagt på til kirkas budsjett i 24 igjen da, sånn at det kommer der. Men i hvert fall i 23. Så er det det, så det er ikke alltid at den kommunale deflatoren inkluderer pensjonselement, men det er lønns- og prisstigning som er hovedelementene der, bare sånn til informasjon. Og når vi da, og så i tillegg så var da kirka med på en nedjustering i og med at vi må trengte å saldere, da ble det trukket 50 000. Det var i 23-budsjettet til fellesrådet. Og når vi skulle legge budsjettet detaljvis, så fikk vi oppgitt, vi spurte hva er den pensjonssatsen for 23, og så fikk vi oppgitt det fra fellesrådet, at de kunne bruke den samme som de hadde i 22. Og da tok vi bare det for god fisk, at det kunne vi bruke. Og den var, det står ikke her i saken, men den var på 16,2%. Og informasjonen fra KLP om den prosentsatsen, KLP-satsen, pensjonssatsen, var faktisk 25,8%, og det er ganske mye mer. Og hvis de hadde lagt det inn i sitt budsjett da, så hadde de sett at da, og den har jeg beregnet tilbake på det, og det utgjorde ca. 400 000 i differanse. Og da ville de på det tidspunktet nok sett at da hadde de veldig vanskelig for å få saldert sitt budsjett, sånn at hvis de hadde brukt 25,8%, så hadde de nok sett at da var det stramt for kirka. Så det er sånn den budsjettprosessen var i kort. Og så er det en ting til, og det er det at, og det er ikke helt sånn satt i stein hvilket beløp er det egentlig snakk om her. Det er ca. 500 000 da, foreløpig beregning, og det elementet med den økningen i virkeligheten fra de to forskjellige pensjonssatsene som jeg sa nå nettopp. Så det er 500 000 ca. Og så er det et alternativ her inne i bildet, for de har jo også fond, disposisjonsfond. Det er på 1,28 millioner per 31.12.2022. Men til fratrekk for det, så har de brukt, altså de har satt opp i sitt budsjett for 2023 at de skal bruke 467 000. Og da har de en rest på 800 000 igjen. Da hvis ikke alt annet likt ved slutten av 2023. Og så er det et informasjonspunkt til at det disposisjonsfondet, det brukes til å regulere variasjoner mot inntekter fra festeavgiftene for de som har gravplasser, eller betaler for sine etterlattes gravplasser, den festeavgiften får de
de får faktura for den hvert, altså per fem år da, de får fem år av gangen. Og da varierer de inntektene sånn i bølgedaler, og jeg fikk informert at for eksempel i 2023 så er det budsjettert med 700 000, og det er kommet inn. Og 24 er det 500 000. Og i 2025 da, da må de bruke av fond. Og så kommer det et stort beløp inn av de festeavgiftene, eller gravplassavgiftene om du vil. De kommer inn i 26 igjen. Sånn at de bruker å jevne og ta inn og ut av disposisjonsfondet for å dekke opp de variasjonene av de inntektene da. Så det brukes det til. Men det etter det forutsatte bruket i bruk av disposisjonsfondet i 2023, så er det altså 800 000 som står igjen der. Og så er det jo et informasjon at hvis for eksempel tilsvarende var et, i Risør, så gikk kommunen, da hadde ikke fellesrådet noe disposisjonsfond igjen, og da bevilget kommunestyret penger fra sitt disposisjonsfond for å dekke opp for fellesrådet sitt. Bare sånn til informasjon. Var det, ja, det litt opplysninger i hvert fall? Ja, da har jeg, det var Henrik Mynte, tror jeg, jeg hadde, og Karin Vågestad Nilsen og Håkon. Ja, ordfører, vi mener at Kirkelig Fellesråd får bruke av disposisjonsfondet i den perioden de har det tilgjengelig, og hvis de mot formodning skulle gå tomme, så får hele kommunen se på denne saken på nytt. Mm. Så var det Karin Vågestad Nilsen, deretter Håkon Haugland og Vidar Holmsneng. Ordfører, jeg synes den er litt vanskelig, og jeg synes det er også når økonomileder sier, eller viser til Risør, så er Risør og Tvedestrand en litt sånn ulik situasjon. Tvedestrand fellesråd har et disposisjonsfond, Risør hadde null. Jeg var, i forhold til redegjørelsen som ble tatt, så går det jo fram at det er fellesrådet selv som har brukt en lavere pensjonssats. Hadde det vært kommunen som hadde benyttet seg, eller gjort den blundere, så hadde det, saken vært helt opplagt at da skulle det tas av kommunens disposisjonsfond. Men vi lytter, og vi er vel der som Arbeiderpartiet er, at så lenge det er, de har et disposisjonsfond, så er det naturlig at de tas fra egen disposisjonsfond. De har fortsatt litt igjen på det. Vi ønsker hele veien å redusere bruken av kommunens disposisjonsfond. Det går jo mot null det også nesten, hvis det blir sånn som det ser ut som. Så vi støtter Arbeiderpartiet. Takk. Da var det Håkon Haugland og Vidar Holmsneng som har bedt om ordet. Ordfører, dette illustrerer vel at det er forskjell på budsjett og regnskap, og at ting kan endre seg i løpet av året som får konsekvenser for det endelige regnskapet. Jeg synes heller ikke denne saken er enkel, og det kan hende at fellesrådet kunne gjort ting på en annen måte da de satt opp sitt budsjett. Nå er den saken som den er, og jeg mener i motsetning til Høyre og FRP at det er en dårlig idé å bruke disposisjonsfondet, i og med at de selv sier at de trenger det for å regulere mot variasjoner mot inntekter fra festeavgiften. Så jeg vil gå for kommunedirektørens forslag. Takk. Takk. Da var Vidar Holmsneng den siste inntegnet, og så tenker jeg vi går til avstemming. Bare på et konkret forslag. Ja, takk. Ja, vi ba om en redegjørelse fra kommunedirektøren, og det ble vel ikke noe mindre tydelig for oss nå at vi ikke ønsker å bruke og støtte med mer. Jeg kan ikke se saken at fellesrådet har sett på sitt budsjett og sett på kutt som kan gjøre at man kommer i mål. Det må vi. Vi må kutte på tjeneste for å få budsjettet vårt i mål. Vi har ingen krukke vi kan hente penger fra når vi har et behov. Så vi kommer ikke til å støtte kommunedirektørens forslag. Jeg bare, vil det være et forslag, eller vil du bare stemme imot? Ja, bare stemme imot. Ja, for da er det FRP heller ikke fremmet forslag, bare stemme imot i så fall. Ja. Da har Håkon Haugland bedt om ordet. Takk ordfører. Ville det å stemme imot også da innebære at vi legger en mulig utgift på kommunen i 2025?
Det tror jeg kanskje økonomisjef må svare. Jeg vil tippe at i så fall må komme en sak til oss, hvis de da ikke har nok penger i 25. Da vil jeg være synsk, så det vil jeg fint. Hvis jeg kunne si hvilket. Nå er det nå. Nå. Ja, da vil jeg være synsk hvis jeg kunne si om det var tilfelle. Så, men hvis kommunen skal jo støtte, jeg, si, jeg tror ikke, for, altså fellesrådet kan ikke akkurat gå i minus eller gå konkurs, så da må kommunen hjelpe til. Men jeg kan ikke si, jeg kan sjekke litt mer opp om hva eventuelt hva som skulle skje ved et sånt utfall. Om de gikk i minus, og om de ikke hadde mer i disposisjonsmiljøen. Det står i lovverket at kommunen skal gi penger til fellesrådet, sånn at de kan drifte sin kirkevirksomhet, både drift og investeringer. Så jeg vil tro at vi måtte spytte i da. Jeg vil vel tippe at vi da får en sak slik man gjorde i Risø, men Håkon Haugland, vær så god. Ordfører, jeg bare ikke noe om å være synske, det er jo vanskelig, men i og med at fellesrådet selv antyder at det ligger an til en bruk, at de må bruke penger på festavgift i 2025, så kan jo det ligge i kortene, og nå ber vi jo, hvis flertallet nå da ber om at de skal bruke ganske mye av disposisjonsfondene allerede i år, så kan jo det ligge i kortene da. Takk. Ja. Da tror jeg vi anser ordskiftet som avsluttet, og så går vi til avstemning. De som stemmer for kommunedirektørens forslag viser det med å avgi stemmetegn, og det stemmes. Da var det én stemme og falt. Da ble det tilråd at vi altså ikke gir tilskudd. Vi går da til sak 68, som er revisjon av reglementet. Vi har føler behov for å ta den før vi tar møteplan, for det kan eventuelt influere på møteplanen. Da tar du opp på den på skjermen din. Grunnen til at denne møteplanen, nei, at reglementet nå er kommet opp som sak, det er jo i hvert fall at livsløp skal inn i det. Den reglementet som lå ute på nettsiden, der hadde administrasjonen lagt inn tekst rundt livsløp. På bakgrunn av at vi vedtok at livsløp skulle opprettes. Men vi, kommunen eller vi politikere, hadde ikke vedtatt den endringen i reglementet vårt da. Men vi ser at det er noen ting vi har behov for å gå gjennom her. Hvis bare dere følger litt med til, kanskje, jeg tror at det nesten, tar du opp den nå? Jeg kunne tenkt, ja, jeg tror vi tar reglementet, så kan det være at det er noe vi må da ta som en korrigering senere, hvis du bare går på et par sider fremover nå, for jeg bare i hvert fall gi et eksempel. Hvis du går på side 4. Hvis jeg ser for eksempel på det, punkt 2 der, så står det på de to siste kulepunktene benevnelsen rådmann er byttet ut med kommunedirektør, og så står det reglementet for arbeidsmiljøutvalget utgår at dette ikke lenger er organ. Så, altså begge de punktene mener jeg de burde jo være ut av hele reglementet, for dette er jo ting vi har vært gjennom for to ganger siden. Ja. Ja, ordfører, vi prøvde å forberede oss litt på det her på gruppemøtet, og da må jeg og vi innrømme at det saksfremlegg som lå der, så var det veldig vanskelig å skjønne hva er det vi skal endre, og hva er det vi skal mene om her. Ja. Så vi har ikke forberedt oss veldig, så vi får ta det her. Ja, jeg tror vi må ta det litt. Personlig så tror jeg at administrasjonen må komme tilbake med tydeligere forslag. Nå var det jo også slik at Sverre her kom tilbake fra barselpermisjon og ble kastet rett inn i ting, så det ble veldig hektisk. Men der er nok noen tekster som burde tas bort, altså redigeres bort, for det er unødvendig å ha det. Dette som et eksempel, akkurat de to punktene jeg viste der. Og på forsiden så står det dette vedtatt av kommunestyret, og så er det rettet diverse ganger. Det første som står vedtatt av kommunestyret i 19, ja, men vi hadde jo virkelig et reglement i både 15 og tidligere for det. Så det er nok, jeg tror nok det bør være mer som bør gås gjennom her.
Så Monica, vær så god. Ja, ordfører, når vi satt og snakket om dette her et par ganger i det forrige formannskapet, så hadde vi arbeidsmøter, og da gikk vi gjennom den planen, og det var veldig ålreit. Og jeg husker vi snakket om det at vi skulle ha dagmøter i formannskapet, nettopp fordi vi kunne jobbe med planer og sånne ting. Så vårt forslag i Arbeiderpartiet er at vi tar den planen side for side og gjør det i et arbeidsmøte, at det hadde vært veldig ålreit. Jeg tror, enig med deg. Jeg tror også det, for det var det når jeg selv gikk gjennom det et par ganger her, at det er ting som bør korrigeres, noen rett og slett rette noen tekster som er feil og slikt. Men det vi da kanskje har behov for, som henger i hvert fall sammen med møteplanen. Jeg kan ta en ting først. Altså når vi i reglementet, da, hvis administrasjonen nå går inn gjennom det en gang til, retter noe, så tenker jeg at for eksempel i det reglementet som ligger nå, så står det at planutvalget er fra 12 til 17. Mens det står at formannskapet er klokka 9. Hvis det står at det ene møtet er fra klokka ditt til det, så burde det kanskje stå for alle møtene. At vi får korrigert slike ting, slik at det er konsist. Sverre, du ønsket å... Ja, ordfører. Jeg har tatt med friheten og skrevet forslag til det vet dere, for det er noen ting dere bør ta stilling til allerede nå, men at administrasjonen kan fremme et nytt mer helhetlig gjennomgang av reglementet, og som da gjerne kan tas i et arbeidsmøte. Ja. Men der er jo der er på en måte noen ting som bør ta stilling til, som går på for eksempel det med innkalling hvis vi skal ta i bruk til KQS. Det går på ting knyttet til møteplan og spesielt TPN, tidspunkt for det, for det å følge. Og også har dere hatt diskusjoner knyttet til streaming tidligere. Så jeg tenker de tre tingene bør landes her, og så kan jo det eventuelt ses på nytt igjen når det tas opp helhetlig. Ja, Vidar Holmsneng, vær så god. Veldig grei redegjørelse, det, og da foreslår jeg at vi konsentrerer oss om det, og så får vi et arbeidsmøte på resten av reglementet hvis det er behov for det. Ja, så når det gjelder altså dette med det som står her på tavla 5.3, en representant som ikke kan møte på grunn av gyldig forfall, skal uten opphold melde dette med forfallsgrunn. Dette gjøres i det digitale møtestyringsverktøyet Kaukus når det er på plass, og det skjer en eller annen gang på nyåret. Frem til det meldes det etter rutine som administrasjonen gjør kjent. Der ligger det jo i dag, og jeg går ut fra det fortsatt ligger i systemet, at man skal logge seg inn og melde det. Ja. Så den burde være grei, og det som står i neste avsnitt, det er jo ting som er tatt fra domstolloven, som vi får bare forholde oss til. At man gjør det i det digitale møtestyringsverktøyet Kaukus, når det er på plass. Jeg vet jo ikke helt når vi får det, når vi får det fra februar, eller når vi får det... Så ikke jeg vil si. Ja. Så den må jo være grei. Og så er det dette med møte, dager og tidspunkter. Vi har endret jo, altså forrige periode så hadde vi alle de politiske møter på tirsdag. Det vi synes var utfordrende da, var at når vi får sakene, kanskje på en onsdag uken før, så er de fleste har behov for å bruke helgen til å lese. Og så har man gruppemøte enten søndag kveld, eller de fleste har gruppemøte mandag. Har man gruppemøte mandag, og så skulle man delta på formannskapsmøte tirsdag morgen klokka 9, så har man veldig liten tid til å områ seg. Det var bakgrunnen for at vi valgte å flytte møtene over til onsdag. Og så i tillegg, så hadde vi opprinnelig, før vi innførte livsløp, så hadde vi tenkt at formannskapsmøtene måtte være lengre, for at vi skulle ha tid. Og da flyttet vi planutvalget til torsdag. For ellers så ble det utfordrende både med sekretærhjelp og ha tid. Så har vi jo nå lagt inn at livsløp er på onsdager klokken 2. Altså formannskapet er på onsdag klokka 9-13, tenker jeg. Burde holde i hovedsak. Livsløp er jo da onsdag fra 14-17, tror jeg burde holde. Og så ligger planutvalget. Det står tirsdag her på det som ligger på tavla nå, men det vedtaket er jo at det er på torsdager. Etter forrige runde vi hadde, da hadde vi alle disse valgkomiteemøtene, da hadde administrasjonen utfordringer med å få ferdig protokoll og få kalt inn til kommunestyremøte.
Da var jo det en veldig spesiell sak når vi hadde 25 valg, og så det gjorde det vanskeligere. Men så det liksom en liten diskusjon. Skal vi holde planutvalgsmøtene på torsdager, eller bør de flyttes på tirsdager? Hvis du flytter til tirsdager, så har vi det at det kort tid fra gruppemøtet. Og så har vi for så vidt, når vi kommer til til 17. mai eller 16. mai, da har vi en torsdag som er vanskelig. Lars Nikolai. Ordfører, jeg vil bare melde fra leder av planutvalget, Martin Foss, at vi kan gjerne ha de møtene på tirsdagen, men fra klokken 13. Fra klokken 13 i så fall. Vidar Holmsen-Eng, vær så god. Vi synes absolutt at vi skal forholde oss til det som vi allerede har vedtatt, og ikke begynne å endre det nå. Det er noen som har meldt seg og stilt til valg, og med de forutsetningene som ligger der, og så skal vi endre det. Alle i planutvalget er ikke eldre herremenn som kan styre dagen sin litt. De må ta noen andre hensyn også. Ja. Vær så god, Lars Nikolai. Ordfører, det er vel sånn at streaming er vel en del av dette her også, fordi hvis planutvalgsmøtene er på torsdag, så streamer vel Lisan for kommunestyremøten i Risør. Så det må tas hensyn til. Ja. Vi kan få utfordringer med streaming på torsdager, men det får vi vel nesten komme tilbake til. Personlig så er jeg enig med Vidar Holmsen-Eng at når vi har sagt torsdager, og vi har jo to sekretærer her. Det er Sverre som er sekretær da på formannskapsmøtet og planutvalget. Så hvis formannskapsmøtet er ferdig rundt klokken 1 på onsdager, så vil jeg anta at han klarer å gjøre protokollen ferdig på onsdagen. Så er jo møtet på torsdagen fra klokken 12 og kanskje ferdig klokken 17. Da er det jo fredag at protokollen fra planutvalget, fredag formiddag, at den gjøres klar. Og så vet vi at alle sakene som skal til kommunestyret, de vet vi jo hvilke saker er. Så i så fall så vil jo innkallingen til kommunestyret komme på fredagen innen klokken 3-4. Men så står det et annet sted i reglementet vårt at innkallingen skal komme senest 7 dager før møtet. Den må vi jo bare rette på, for det går ikke. Men dersom Sverre klarer å få ferdig protokollen for planutvalget på fredag formiddag, så burde det være mulig å få protokollen ut på, eller innkallingen til kommunestyret ut på fredag. Vær så god, Sverre. Takk, ordfører. Jeg har formidlet det til deg før, men jeg kan gjøre det til resultvalget. Det er jo på en måte det du må ta stilling til, for hvis det holder for... Det er litt utført. Kan du starte om igjen? Ja. Jeg har formidlet til deg tidligere, ordfører, at for administrasjonen på min sin del, så går det fint at det er som i dag, men at dere som politikere da må ta stilling til at innkallingen kommer ganske kort tid for veien. Så er det jo på en måte der. Ja. Jeg bare sier at når vi diskuterte dette for et halvt år, tre kvart år siden, så var vi jo klare på det at vi vet jo hvilke saker som kommer til kommunestyremøtet, for de sakene har vi hatt i enten formannskap, livsløp eller planutvalget. Så derfor konkluderte vi med at det går greit, og så hadde vi en debatt om skal vi vente med kommunestyremøtet til altså nesten 14 dager etter formannskapet? Det vedtok vi at vi ikke ønsket, for de fleste av oss ønsker og syntes det var greit å ha møte i en bolk, og så var det en viss pause, og så er det en ny bolk. Hvis vi tar 14 av meldingen, så blir det på en måte noe hele tiden. Det var bakgrunnen for at vi valgte å fortsette med en uke mellom. Bare slik at det er litt sånn faktainformasjon. Håkon, vær så god. Takk, ordfører. Jeg er enig i både Arbeiderpartiet og Høyre i at vi bør holde oss til det som er vedtatt her. Så jeg forstår ikke helt hvorfor tirsdagen kom opp igjen nå. At det kan ha noe med streaming og Lisa å gjøre, det får noe være med det. Det får de finne ut av, i så fall. Vi er allerede i gang med en ny periode. Vi har hatt møter på torsdager i TPN-utvalget. Vi har endret gruppemøtesdagene våre for å tilpasse oss den nye kalenderen allerede, så... Vi trengte ikke det opp som noe å diskutere i dag, egentlig. Takk. Grunnen til at tirsdag kom opp, det var fordi administrasjonen så at det var utfordrende. Så der kom det opp som en mulig løsning. Så ser vi for så vidt 16. mai, da må vi nok gjøre noe, for da er det 17. mai, 16. mai en torsdag, 17. mai er på fredag, og så går vi rett inn i pinsa. Akkurat da må vi nok flytte planutvalget til tirsdag den ene gangen.
Men jeg spør meg selv, det egentlig behov for i det hele tatt å vedta noe nå? Er det ikke like greit at hele denne saken blir på et arbeidsmøte etter jul? Jeg klarer ikke å se... Ja, ja, men da, hvis vi holder oss da til de to dagene vi allerede har sagt, så klarer jeg ikke helt å se at vi trenger å vedta noe rundt reglementet nå, at vi heller burde... Nei. Ja, men det som står på streaming, det står at dette det gjøres nå ved ja, møten i plan, natur og miljø, formannskap og kommunestyret, det skulle kanskje stått livs... Ja, så langt det er praktisk mulig. Det er jo ikke noen endringer ved det. Lars Nikolai, eller hvem det var videre nå? Nei, da tenker jeg at det er greit. Noe jeg tror vi savner, eller vi burde ha et fokus på, er de her underutvalgene som vi har. Eller underutvalgene, hva skal du kalle det? Du har eldre råd, du har rådet for personer med nedsatt funksjonsevne, som burde hatt en møteplan som inkluderte at de behandlet de sakene vi skal ha. Så vi får en innstilling fra de før vi skal behandle sakene. Det har vi gleppet på mange ganger i den perioden som har vært, og har måttet utsette fordi vi må sende tilbake til utvalget. Så de må ha en møteplan som er i henhold til vår. Jeg kan bare gi et svar på den faktisk. Eldrerådet har allerede, de hadde i hele forrige periode, hadde de møte mellom formannskap, nei, før formannskapsmøtet. Og de har allerede boket møter, vet jeg, møterom, slik at de legger opp hele sin møteplan, slik at de går gjennom de sakene og tar tak i det. Men rådet for personer med funksjonsnedsettelse bør også gjøre det. Og det, jeg tok ut møteplanen for Risør, og her ser jeg jo at der er møtene til rådet for personer med funksjonsnedsettelse. Det er satt opp tydelige datoer på. Lars Nikolai. Ja, hvorfor? Bare aller første var ikke sånn at jeg foreslo å flytte de planmøtene til tirsdag. Det var bare at det var greit. Vi bør ha med ungdomsrådet og den lista der. Og så har jeg jo tidligere sagt at jeg stresset litt at vi bør jo lande dette reglementet snart, for det har vi holdt på med lenge. Så hvis vi skal veta noe, så vil jeg i hvert fall foreslå at vi vetar at det settes ned et arbeidsmøte på nyåret, hvor vi går gjennom det ordentlig, og så er alle innforstått med hva vi har å forholde oss til. Ja. Absolutt. Jeg skal bare, angående ungdomsrådet, så har de også møter mandag før formannskapsmøtet. Og jeg prøver å delta. Monica og Steinar Thorsen har deltatt delvis. Vær så god, Monica. Ja, ordfører, dette blir sidekick. Ja. Men nå kom jeg plutselig på at i forrige periode valgte vi mentorer til ungdomsrådet. Mm. Jeg er en av de, og den saken er ikke kommet opp igjen til det nye kommunestyret. Nei. Så bare enig. Notification. Ja, nei, det har du rett i, for jeg tenkte på det når jeg var på møte på mandag. Oi, det har vi ikke valgt denne gangen. Håkon og Sverre, skulle du si noe? Ja, takk, ordfører. Det var for så vidt et, om ikke en replikk, så et apropos til det varaordfører var innom. Vi bør lande dette reglementet ganske snart, og jeg hadde vel egentlig forberedt meg på at vi kunne lande noen endringer i dag, eller jeg hadde hvertfall noen forslag til endringer. Som blant annet går på offentlig spørretime, så det illustrerer vel behov for et arbeidsmøte i januar, der jeg kan spille mine forslag inn til de jeg møter for i dag. Mm. Ja, takk. Ja, nei, men da, vær så god, Vidar. Bare sånn i forhold til rådet for personer med nedsatt funksjonsevne. Jeg vet ikke hva som skjer i administrasjonen der, men det er gått ut en innkalling til et møte til noen av de valgte representantene, og ikke alle. Og jeg vet ikke hvem som har sendt ut, men det må det bli en rydding i, tenker jeg. Ja. Så alle er innkalt på like linje. Ja, jeg skal ta tak i den slik at Francesca, som nå er sekretær, at det er hun som innkaller. Hun er relativt ny, og så var det en kommunestyrerepresentant som plutselig innkalte til noen. Så det må nok gjøres på en ryddig måte, så den skal vi ta tak i. Vi tar dette med sektorleder, eller med henne, helt klart. Henrik, du hadde hånda oppe. Vi hopper og spretter litt, men det er en del ting vi faktisk trenger å diskutere på den måten vi gjør nå. Absolutt, takk ordfører. Jeg foreslår at vi setter opp et arbeidsmøte i januar, hvor vi innkaller utvidet formannskap, altså alle gruppelederne for de forskjellige partiene, selv om de ikke sitter her i dag.
Vi har så arbeidsmøte vi hadde sist, eller har jo pleid å være formannskap, eller eventuelt utvidet formannskap, så er i hvert fall alle partiene representert. Det er jo vesentlig. Mm. Og det, møtet er i så fall åpent uansett. Så hvis det ikke er gruppelederen til stede, så har gruppelederen lov til å være til stede. Hvis det ikke er med i selve møtet. Mm. Tenker dette en såpass viktig sak at alle bør være med og kunne si sin mening og så ha stemmeretten? Ja. Da Monica sist. Monica, så Håkon, og da prøver vi kutte. Ja, ordfører, jeg foreslår at vi tar det etter neste formannskapsmøte som vi har i februar, og at utvidet formannskap da blir innkalt til det arbeidsmøtet, det er ingen problem. Men, ja, jeg tror også at det kan være like rett at vi tar det på en starten av formannskapsmøtet, at vi tar en time eller to på starten av møtet, hvor vi sitter uten streaming og har et arbeidsmøte, slik at vi kommer fram til noe vi føler er fornuftig. For slike møter må man sitte og kaste ball over bordet her. Håkon, vær så god. Takk, ordfører. Da var det bare en liten påminnelse. Ved forrige innkalling til utvidet formannskapsmøte, så fikk jo hverken Line eller jeg innkallingen. Så bare, det var helt sikkert bare en liten glipp, men bare minne om det til neste utvidet formannskap. Ja. Det er klart at, som sagt, har vi hatt litt folk som har vært her og der. Så det må vi sikre. Og jeg tror også at det er noe med noen mailadresse som ikke helt har fungert, som jeg tror Sverre må gjennom, at det er den enkelte mailadresse som er feil på noen av de politikermailadressene. Så du må gjennom sjekke dette. Ja, det er lurt. Det hjelper. Ja. Nei, skal vi se at da tror jeg vi har at saken, at dette reglementet kan ikke i hele tatt utsettes, og utvidet formannskap tar et arbeidsmøte i den 7. februar, i starten, altså før det formelle formannskapsmøtet begynner. Så det er 7. februar som er første formannskapsmøte. Ja, Monica? Ordfører, samtlige gruppeledere skal vel ikke være med deg når det er formannskap, utvidet formannskapssaker? Nei, jeg mener utvidet formannskap. Takk. Ja, men det må vel fremmes en sak. Hvis vi kan klare å vedta det, hvis jeg har arbeidsmøte og vedta det samme dag, det får vi jo se om vi klarer. Litt usikker på det. Eller tilrås da. Det må jo inn i formannskapet til vedtak, nei, i kommunestyret til vedtak. Kan ikke den sendes da bare tilbake? At den trekkes, eller at den i og med den utsettes? Så blir det at vi da tar arbeidsmøte den 7. februar. Start før vi... Ja. Ja. Saken utsettes, kommunestyret bes fremme en ny sak til helhetlig revisjon av reglementet til kommunestyret i februar. Som del av saksforberedelse skal administrasjonen gjennomføre et arbeidsmøte med utvidet formannskap til 7. februar. Det synes jeg var veldig bra formulert. Perfekt. Ros til Sverre. Noen som ønsker å stemme mot det? Nei. Da har vi gjort det. Da har vi en sak igjen. Det var møteplanen. Og der er det vel et par, eller i hvert fall det er en feil. Hvis du ser på november, så ser vi at det står 21. Det er plutselig en torsdag, og 28. en torsdag. Så det tror jeg bestemt det skal stå 20. og 27. november. Og så ble vi i grunn minnet på ut av kokken vår her i dag, at 16. mai, altså TPN-møte 16. mai, det er altså, 16. mai pleier ofte å være dagen før 17. mai. 17. mai er da på en fredag, og så går det vi rett videre inn i pinsa, sies det. Så da er det lørdag, søndag, mandag er pinse. Så vi tenker, og hvordan i all verden, da må noen jobbe på 17. mai for å få ut sakspapiren til kommunestyret. Så akkurat den uka så tror jeg vi må si at planutvalgsmøtet skal foregå på 14. Så som et unntak, så blir det på tirsdag den uken. Var det noen kommentar fra noen rundt det? Nei.
Det er rett og slett en praktisk foranstaltning. Den eneste muligheten vi har til å få ut kommunestyrepapirene på torsdagen den 16. Så vet ikke, da er det vel egentlig et forslag fra formannskapet da, om at vi korrigerer de to datoene som er feil. Det skal stå 20. og 27. Og så flytter vi planutvalgsmøtet i mai til tirsdag 14. Ja. Er det noen som ønsker ordet? Lars Nikolai? Hvorfor er det bare en sånn litt spørsmål egentlig? Vi diskuterte litt på gruppemøtet dette med, vi er jo ganske langt oppe i juli og august. Mm. Det er det praktisk mulig og hensiktsmessig også å prøve å trekke de møtene en uke nærmere ferien i hver ende? Ja. Kommunestyret 19. og ta kommunestyret i juni senere enn 19. juni tror jeg ikke er praktisk i forhold til folks ferier. Når det gjelder september så vet jeg ikke. Vidar Holmsen-Eng, du har en... Ja, administrasjonen, altså når det første møte den 11. formannskapet, så er det jo, da har dere skrivefrist cirka den første, tenker jeg. Kan det stemme? 1. september? 11. september er første møte. Da er det skrivefrist cirka første, tenker jeg. Hadde det vært praktisk å tatt det en uke tidligere, eller er det noe... I forhold til ferier, er det noen utfordringer? Vet ikke om... tidligere fungerende konstituert kommunedirektør ønsker å si det. Nå må du i så fall komme opp på talerstolen, Tone. Du har litt mer erfaring enn nåværende kommunedirektør, i hvert fall når det gjelder Tvedestrand. Ja, skole. Skolelaget 29. juni. Ja. Nei, i hvert fall i juni. Vær så god, Tone. Skrivefristen den vil være en uke før innsendinga, så den er 28. august. 28. august er skrivefrist, ja. Altså, vi må jo tilpasse ferien etter det, da. Men det betyr jo at den må være tilbake altså 14 dager før for å kunne skrive og forberede. Ja. Men hva... Så det kan gå, men det hva blir... Hva oppnår vi, egentlig? Ja, det lurte jeg på. Monica? Ordfører, vi i Arbeiderpartiet ønsker å beholde den sånn som det er. Ja. Vi ønsker ikke å flytte det noe nærmere ferier enn noen vei. Takk. Ja. Ja. Nei, jeg vet at tidligere så har vi vurdert noen ganger å ha 9 møter. Vi har holdt oss til 8 på grunn av at det må tilpasses påske og ulike ting. Og så er det dette med skrivefrister og ferier. Vidar Holmsen, Engel, du ønsker å si noe? Ja, jeg hadde ordet, eller ba om ordet til det som står i bakgrunnen for saken, og det er ikke det samme som sto i de som vi foreslo til vedtakene, og det gjelder teknikkplan og naturutvalg av å avholde møtene 12-17. Ved behov kan sluttiden settes senere enn klokken 17. Det ønsker ikke jeg at vi skal være med. Nei, altså akkurat den saken, dette mener jeg jo skal jo inn i reglementet vårt, at dette tydeliggjøres i reglementet vårt på de ulike, ulike utvalgene. At vi har helt tydelige formuleringer som vi tar i det arbeidsmøtet. Absolutt, jeg tror det er meget vesentlig. Og da skal det stå av og til på alle utvalgene eller alle møtene. Ok, da ser ikke det ut som det er flere som ønsker ordet. Kan vi da bare tilrå denne møteplanen med disse små korrigeringene vi gjorde, som var mer av praktisk art? Da tror jeg vi sier det. Da er det enstemmig tilrått. Da tror jeg faktisk vi er gjennom saken. Kan det stemme? Da er det ferdig for tida. Da må du gå på jobb, har jeg hørt. Det er klokken. Da anser vi møtet som avsluttet. Oi, jeg kan bare si en ting. Jeg sendte ut en melding til gruppeledere rundt neste uke, julemiddag på hotellet.
Det er jo 13 jubilanter som er invitert. Jeg har ikke kontroll på om alle har sagt ja ennå, men det er noen andre som holder på å sjekke. Så, ja, så jeg sendte info til gruppelederen og ba de sjekke med sine folk, og at jeg får tilbakemelding gjerne helst i løpet av fredag, slik at jeg kan informere om hotellet, hvor mange som kommer. Det er jo en fordel. Og så var det en diskusjon om dette. Altså, vi sa jo at dette skal vi betale selv, maten og drikke. Det var noe, det kom jo et forslag om at dette hele skulle trekkes av møtegodtgjørelse, men jeg tror det blir alt for mye administrativt, at vi, ja, at vi må bare betale selv. Og, ja, ja. Og så må vi da i fellesskap sjekke når må vi starte kommunestyremøtet. Der tror jeg Jan Magne og Sverre og meg må snakke sammen for å bare se i forhold til. Det er to interpellasjoner til neste møte, vet jeg. Og så må vi gå gjennom og se hvor lang tid vi trenger. Om vi må starte klokken 2 eller 3, vil jeg anta. Men det må vi finne ut i løpet av morgendagen. Ja. Ok, da hever vi møtet.